Hei, Torke. Hei, Erik. God kveld, god kveld, god kveld. God kveld, lyst du god. Ice pop. Jeg har ikke noe pop i dag. Nei, det er noe sikker på? Jeg har noe potte på. Jeg har ikke noe god unge. Hva var det for noe? Nei, Lars Emil var jo her på torsdagen. Ja, faen ting. Det må du skrive opp. La meg oppdatere min notater. Besøk av huseier. Ja, jeg skriver møte med huseierne mine. Nice. Alright. Altså, skulle vi sette litt kald øl i kjøleskapet, så har han jo så mye ståning, sant? Så han fant en sixpack med pokal, da. Pokal. Skal du ha drukket pokal, Torke? Det er kanskje én pokal, det er ikke billig, kanskje. Ja, kanskje. Det er altså den verste billige ølen du får. Erkesølen. Ja, og altså jeg glemte glass, for den er best fra glass. Og fra boksen så får du sånn hint av pære eller et eller annet sånn. Altså, uff, jeg er så guffen, altså. Men det var den. Nei, fader, jeg har jo en mango i plass nå. Ja, ja, da ble det pokal. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Nei, men ai, ai, ja. Ai, ai, ja. Ok. Episode 185. Ja, på det har jeg hørt å skrive. Har du gjort din hjemmelekse? Ja, film. Sett film. Me too, me too, me too. Jeg ser, by the way, at det står coming soon. Hæ? På IMDb så står det coming soon, releases March 19th. Å ja, det var jo her om dagen, det var da vi så den det. Stemmer det. Hva er det du ser på nå? På IMDb? På IMDb så står det coming soon, releases March 19th. Og det var jo premieredagen på fredag vi så den på. Ja, ok, for min står det 2020. Ja, da var det han kom sikkert en eller annen festival eller noe, vet du. Nei, det var det jo ikke, men altså... Jo, den gjorde det, det kom på noen søndagenske greier, ja, sant det. Men den kom jo, nei, kom USA, desember kom den på kino der. Ja, eller, ja, så vi fikk den jo da på norsk iTunes den 19. mars på fredag. Ja. Promising Young Women. Eller som vi sa i sted, Lovende Ung Pyge. Lovende Ung Pyge. Druk. Druk. Skrevet og regissert av Emerald Fennell, som er, hun er skuespiller. Ja, det hun spilte, hun spilte Camilla Parker Bowles i siste sesong av, eller nyeste sesong av The Crown. Ok, ja. Blant annet. Og så var det også cameo i filmen i den YouTube-videoen hun så på. Ja, sminkegrønne. Ja. Ja. Det var hun, ja. Ok, for jeg kjenner ikke til trynet hennes, nei. Nei, det gjør jeg ikke. Så det er første filmen hennes, da. Det er noe nice. Yes. Det er ikke noe basert hennes. Og nominert til 5 Oscar. Ja. Så jeg har også produsert, ja, skrevet, regissert, produsert og en liten cameo da, av hun her. Well done. Nice, nice, nice. Det er promising young woman, ass. Der har du den. Story of her life. Fy faen, Torke. Dette er verdt å betale for, ass. Ja. Skipsted. Ja, skipsted, kom og hent. Kom og hent, det her er gull. I rollene i filmen så finner vi Carrie Mulligan og Bo Burnham og Alison Brie, Clancy Brown. Så for alle kjente tryner jeg har sett andre ting, sånn som Jennifer Coolidge, ja. Og Lauren Cox. Nei. Hvor godt kjenner du Bo Burnham? Han er en YouTube-fyr. Yes. Altså OG-YouTuber som er en sånn, altså jeg vil si stand-up-musiker. Ja, han driver med sånn musikk, comedy musical. Nei, musical comedy. Jeg husker jeg så den han,
Det var sikkert første i, altså, fuck, det er mange år siden. Så gikk han ut en stand-up special som het What? Hvor han altså brukte så mye musikk i stand-upen. Og altså, for meg så funket det som juling. Ja. Så han er skikkelig sånn unik type, altså. Og jeg hadde ikke sett den på en måte ekte. Altså, jeg bare, han har hatt sånne. Han spilte på en måte en versjon av seg selv nærmest i The Big Sick, husker jeg. Da var han liksom en av de stand-up-folka. Og så var han i en episode av Parks and Rec. Ja, det husker jeg ikke. Han spiller en sånn litt sånn drittunge som country-artist. De skal ha han med til en, jeg tror det er en country, den der. Jeg elsker hvordan du sier country. Country, altså er det fra bygda, så er det country. Hella. Men det er en episode de skal ha tak i artister, tror jeg, til en sånn der musikk arrangement, og de trykker på han, og han er sånn drittsekk. Sånn liten sånn skrømmelig. Jeg husker ikke om vi så den sammen hjemmelengse, men jeg så i hvert fall den filmen han, første filmen han skrev og regisserte bra, som var 8th grade. Så vi den sammen? Den... Altså hjemmelekse? Eller var det bare jeg som sa det? Igjen. Det hørte kjent ut. En tenåringsjente som skal komme seg gjennom siste året før hun går til high school, da. Jo. Det her virket jo veldig kjent. Var det hjemmelekse, var det ikke? Eller var det da? Shit, hva er det her for noe? Jeg lurer på om det var hjemmelekse, altså. Da skal jeg sjekke. Det kan du jo sjekke i notene dine. For altså, jeg husker den skildret, altså den perioden her, så jævlig godt. Jo, det var en hjemmelekse til episode 84. Ja. Ja. Den likte jeg, altså. Mm. Så det var fett å se han ekte ordentlig her, altså. Ja, han hadde noen store ordene. Ja, var det flere... Sa du Adam Brody, by the way? Nei, han hopper jeg kanskje over, da. Ja. Han er jo en sånn. Jeg så jo denne filmen med Mirama, som var en litt bedre film for henne enn den forrige. Men altså, hun kjente jo igjen Adam Brody fra The O.C. Og eneste jeg har sett av The O.C. er jo What you say, den der SNL-videoen. Er det fra den grønne der? Er ikke det fra D.O.C. da? Jeg har aldri sett D.O.C. Så jeg vet ikke hva original sketsjen er fra. Jeg tror det er D.O.C. Jeg har ikke noe av det. D.O.C. What you say? Jo, det var okay. Det, vet du. Ja, nice. Det... Og så har jeg sett han i en av mine favorittserier, som dessverre er cancelled, som er Startup. Ok. Han fikk tre sesonger, vel? To eller tre sesonger. Han har ikke fra den hovedrollen. Jeg ser den. Jeg dykker opp et par ting jeg har sett, sett før. Men jeg har ikke bit med merket av filmen her før. Og så var det jo ikke, altså, han var jo bare med i starten av filmen. Ja. Samme som han som spiller Schmidt i New Girl var med helt på slutten. Ja. Så var det en ganske god casting, spør du meg, altså. Er det tytting her? Hva skjer? Ja, tuting på tja vinduet. Nei, bare høy tuting sånn, mingo. Ja. Sånn klovnetute. Løkka, ass. Men ja, Loven og ung pyge. Loven og ung pyge. Det handler om Carey Mulligans karakter Cassie, eller Cassandra. Hun bor hjemme hos mor og far, hun er 30 år, og vi følger hun... Hun er på byen, og det vi ser da er at hun er på byen, hun er skitings, og så ser vi tre mannfolk se på henne, og den ene går bort og spør om det, hun har det bra, eller skal hjelpe henne hjem, eller noe sånt, og han får henne inn en taxi og blir på henne hjem, eller på vei hjem til henne, men så har jo leiligheten hans nærmere, så han foreslår at hun kan bare stikke hjem til han, ta en øl, ja, du kan ta en øl hos meg, det går helt fint. Så... blir hun med hjem til han. Han heller opp i masse en eller annen drink til hun. Han sipper så vidt på sin egen hånd mens hun liksom drikker litt på den. Og så
Er jo sliten og vil bare sove eller legge seg ned. Og han bare, ja, men du kan ligge i senga mi, det går helt fint. Så han tar jo med i senga, og da begynner det som å prøve litt mer og ting. Og hun er jo helt skitings og klarer som ikke å gjøre noe. Så han begynner liksom å kle av henne, og da går det som for å være helt skittings til å bare klinke jeg dere. Clean and sober. Clean and sober, og bare, hva er det du driver med? Ser den inn i øynene og bare, hva er det du driver med nå? Og fra det stykket så kjente jeg bare at, ok, I'm down. Ja, spesielt når du kuttet derfra, fra det øyeblikket til neste serie, at det er å bare gå hjem dagen etterpå, virker sånn på morgenen. Yes. Så er det sånn, what? Hva skjedde nå? Og... ja, jeg tenkte kanskje, har du fucking drept? Ja, det var det jeg stilte. For vi fikk liksom, eller, du hadde liksom en sånn blodaktig på seg, men det viste at det var en pølse som spiste eller annet ketchup. Så det var sånn nice. Men du... liksom i den scenen da, så er det tre sånne arbeidere som plystrer på. Ja, og catcaller. Catcaller, ja. Og hun bare stopper opp og ser på dem, til dem altså bare går. Ja, det blir så intimidert da, bare sånn, what the fuck? Ja. Tør ikke. Hun bare oser selvtillit. Ja, fy faen, han beintøft. Og det rare var at det, altså, jeg så Carrie Mulligan, men det tok meg, altså, det var mange scener med bare fuck, altså, for jeg vet ikke hvor mye jeg har sett to. Altså, det var så vanskelig å på en måte, altså, hun så annerledes ut. Ja, jeg så hun nå nylig i den der den gravefilmen, den... Digg? Det er Digg, er det ikke den da? Jo, det er Digg, ja. Der så vi jo noe nylig, så jeg hadde sett Trine hennes. Alright. Jeg kan bare huske overfor en sånn cover for å spille en eller annen sånn gammel... Burde jeg type sånn 60-tall eller noe? Ja. Og så er det An Education. Det coveret har jeg sett så mange ganger. Det forbinder det liksom med sånne gamle... ja. Roller da, til og med. Så, nei, det var, altså, fy faen for en intro, altså. Ja. Så får vi bare... og så kommer du liksom hjem, og så stryker du en sånn kryss i den boka. Hun her. Og så er det, altså, titalsvis, hundrevis av sånne streker der, da, som er på en måte en sånn check på at det er one down. Yes, og så skriver du opp et navn. Og i en lang liste med andre navn. Ja. Så er det sånn, ok, her har du gjort noe, ja, ja. Alrighto. Liten trofé, liten sånn checkmark. Fy faen. Og så videre i filmen her, så er det bare litt sånn intro på familien, og liksom hvor hun bor enn sammen med mor og far. Og jobber på en kafé. Og så er det bare rett på neste... Kjell. Det er han McLovin, er det ikke det, som er neste fyren der? McLovin? Jo, oh jo. My god. Det er McLovin. Å, fy faen, han spilte så jævla næst, ja. Æsj, for en type, ass. Å, oh my god. Hvordan han bare altså bare snorta coke og bare pratet om hele karrieren hans og hvor han skulle bli best og... ja, han skrev på en roman, han hadde ideen til en roman, men han hadde ikke fått tenkt å begynne å skrive den, men det var altså. Faen, altså. Så igjen da, så sitter hun her og ser ut som er skitings, og han tilbyr litt coke, hun bare må legge seg ned på sofaen. Asch. Hans, han henter litt vann til henne, men han... ja, altså, han tar jo og fuckings, altså, først prøver han å få henne til å snorte det, men ja, det gjør han ikke da. Ja, så han tar bare... fingeren i koken og bare gnir det over tannkjøttet hennes. Ja, faktisk. Fy faen, altså. Nå er det sånn, hva er det som gjør ikke noe mot det heller, så er det sånn... nei. Method. Ja, ah, disgusting, altså. Ja, fy faen. Så bare velger å bare passe ut på sofaen hans da, og latt som å... den reaksjonen hans da. Ja. Han bare kom tilbake og bare fuck. Fuck. Og så bare tok han bare hei, og bare ropte for å vekke opp. Bare, oh, you're up. Fy faen. Ja, det var skikkelig. Han var ekkel, altså. Ja.
Altså vinner han nå selvfølgelig å prøve seg, og går også da fra helt skittings til klink, edru. Og han blir jo livredd. Yes. Han bare, åh, faen. Fett, ass. Og da er han sånn, nå må du gå, nå må du gå, ja. Åh, ja, nå må jeg gå. Da er det sånn, ok. Ja. Ikke når jeg var skittings, nei, da var det bare å begynne å ta på meg, ja, ja vel. Ja, men nå må jeg gå, da. Så. Men her bare ser vi da at hun bare snakker til henne og skremmer den. Og så drar vi hjem og huker av en nytt på lista si. Ja. Så da er det jo litt sånn det hun driver med, at hun driver og skremmer eklinger. Mannfolk. Godt sagt. Griser. Pigs. Pigs. Fra å være, ja, unngå den. Og så lurer jeg på da, hvorfor gjør du dette? Ja. For jeg tenkte kanskje at hun hadde opplevd dette ordentlig en gang da, og skulle ha hevn. Men det var dypere enn som så, ass. Vi får vel litt sånn her og der om en jente som heter Nina, som har vært bestevennina hennes fra hun var barn. Så vi bare får litt sånn nevnt her og der i løpet av startet filmen. Veldig også, sånn litt og litt info i løpet av hele filmen, altså. Så det er underveis vi får liksom hele puslespillet sammen. Og samtidig så lærer vi at hun Cassandra. Hun bor hjemme hos foreldrene. Og det har hun åpenbart gjort veldig lenge. Ja. Og jobber på en dead-end kaffebar. Ja. Med ikke noe money. Ja, det er som ikke noe. Altså litt money da, men nothing. Ja, det er mer sånn pocket money. Det er ikke noe hun kan leve av. Det er å bo hjemme hos foreldre, og det er ikke noe karriere. Så det virker liksom at hun ikke har noen ambisjoner eller sånn å komme seg videre i livet. Det er bare sånn, hun lever liksom bare fra dag til dag, jobber der, finne potensielle voldtektsmenn og skremme dem. Det er jo det hun driver. Det er liksom misjonen hennes i livet. Å skremme griser. Og så kommer det som for meg var den beste scenen i filmen, som er når Bo Burnham kommer inn i kaffebaren. Og han først bestiller han en kaffe da, og så, og hun Cassandra er litt sånn, hun gir litt faen på den kaffebaren. Ja. Altså, ignorerer kunder og altså, ja, totalt. Gjør som hun vil. Men hun lager denne kaffen da, og så står han liksom og ser litt rart på, og så bare, Cassandra? Og så kjenner han henne igjen da, fordi at da lærer vi at Cassandra har gått på medisinstudiet, sammen med han. Ja. Så de snakket litt om at de koblet hverandre og bla bla bla. Og så sa han, what are you doing working here? Og så bare, ah, didn't mean like that. Og så skjønte hva han hadde sagt da. Og hun bare blæser tilbake med bare, ah, you mean this day and job? Bla bla. Og så sier han at du kan spytte kaffen min hvis du vil. Og så gjør han det på alle. Så jævlig da. Så drikker han da. Det var så fett da. I deserve that. Oi, oi, oi. Og så senere i filmen da, hvor han kommer tilbake og kjøper en ny kaffe, så bare hold det spitt. Oi, oi, oi. Nei, det var hilarious. Det var en så jævlig god scene, ass. Det var en perfekt introduksjon av to karakterer sammen. Ja, som møttes der, og han som er sånn, blir som en sol og liksom er på. Og han spør nesten første dagen, eller andre dagen, han bare, vil du, ja, kan jeg ta deg på en date? Kan jeg spise lunsj? Yes. Sånt? Hun er jo liksom så, det er ikke noe hun har planer om å gjøre, men hun bare, ja, greit, ok. Yes. Så har de en så hyggelig lang date hvor de spiser lunsj og virker som om de drar seg en film med for brått, er det jo kveld. Og så gjør de, det, altså den situasjonen der er jo vanskelig, og så går de hjemme og så sier han, oh, what a coincidence.
historie utenfor leiligheten min. Har du lyst til å komme opp med en drink eller noe? Og så reaksjonen hennes bare, fuck ass, det ødela alt. Det var så kjipt, men altså... Det, altså, det var så virket så uskyldig opp til, og så så de liksom reaksjonen hennes og bare, yes, of course. Og så bare skjønte han at det bare, nei, det var ikke passende, og så bare, it all fell apart. Ja. Ja, ja, ja. Og så ble jo pissed da, og gikk og sparket seg pløvet da. Men var det sånn pissed på seg selv, eller han, eller for det var sånn rar... Begge deler, sånn, tenker jeg. For det føltes ut som at hun ikke var klar for det, men også at hun, i huet hennes da, så var hun fortsatt i den der... Hun skal kun bare finne drittsekker og... Jeg tror hun egentlig først... Jeg tror hun følte... Sånn som jeg tolka det, så følte hun at hun hadde faktisk en normal og hyggelig date. Mm. Til å komme til et tidspunkt der, ja. Ja, og da viste det seg at, åja, han er brått en av dem. Mm. Og så ble hun skuffet over seg selv og sinna, da. Mm. Og sånn jeg tolka det. Ja. For hun gikk liksom nesten over til modus at hun skulle liksom være den... Det offer igjen, da, som hun spikket mm. før. Ja, det var jo første responsen hennes var jo yes of course. Ja. Men du bare hørte på at hun ikke mente det. Yes. For det var sånn samme. Har han en sånn fyr. Det var god writing og god acting, ass. Ja, det var det. Så er det vel litt sånn. De har vel snakket om noen andre skolekammerater vel i løpet av den tiden her, og de nevner jo et par stykken, hun Madison og han Al, er det han heter? Han som skal gifte seg. Ja, er ikke det? Ja. Og der herfra er det som ting begynner å endre litt sånn for å drive med. Mm. Så nå går vi til spesifikke folk. For da nå kom det opp noen tall på skjermen, sånn 1. Og da var det først om Madison og kontakter. Yes. Og spiser en middag med. Da er jo fyller opp Madisons glass med masse vin og drikker kun bare sprudelvann til seg selv. Og så skjenker jo Madison masse. Mm. Og så begynner vi å snakke om den situasjonen som skjedde på medisinskolen da, med et eller annet som hadde skjedd, og prøver liksom å få henne til å fortelle om det, om Madison, men Madison er sånn at ingenting skjedde, og det var bare kids. Mm. Så føles vi ikke direkte helt sånn, hva har skjedd, hvem, men vi vet jo at Nina er jo ikke i bildet lenger, så det er noe har skjedd med Nina, mm. og han Al blir jo også nevnt. Det virket veldig, altså så fort hun hørte navnet hans, mm. så så det bare på hele ho. Ja, ja. Hun endret seg med at det var sånn. This is it, altså det er dette alt handler om. Ja. Så da er det vel... Ja, det ble aldri nevnt direkte, jeg liker den egentlig at det aldri ble nevnt direkte, men vi skjønner jo på at det har vært en voldtekt her da, av Al har voldtatt Nina. Mm-hmm. Det har skjedd, og de snakker på det rundt det hele, og Madison mener at de var bare kids på den tiden der, og det var ikke noe som skjedde ordentlig, og bla bla bla. Så Cassie da har jo liksom planlagt hele tiden at hun skal få Madison så full, at det er en annen person ved barn der, som hun har gjort en avtale med, skal da ta henne med til et rom. Altså, jeg vet ikke hvor mye du har sett av Alison Brie, men jeg så først i Mad Men, og så har jeg sett litt sånn forskjellige ting etterkant, og så i Glow da. Mm. Og fy faen for en skuespiller. Og så hun spiller så jævlig bra, og spesielt sånn stresset. Mhm. Og altså, når hun ble fullet, og spesielt når hun senere i filmen møtte opp ved huset, ja. Altså, hun spiller så jævlig bra i de situasjonene, altså. Så var det perfekt casting der. Men fy faen for en plan, altså, når hun bestilte ginger ale og champagne. Ja, ja, ja. Bare skjenka henne hele tiden.
Og så til slutt liksom hun bare går og for da har liksom hun Madison bare sagt at hele den Nina situasjonen bare var Nina sin skyld da, at hun var blackout drunk og måtte skylde på seg selv, og det var det som kom frem da. Og da når Cassie går til han fyren i barn, så var sånn, ga hun nøklene til rommet Madison bodde på det hotellet der, og gikk etter det. Så får vi ikke vite liksom, hva som skjer der, men dagen etterpå så er det vel 15 missed calls da, fra Madison og noen meldinger som hva faen skjedde og sånne ting som man bare ignorerer og svarer ikke på. Så da var den potthevden gjort. Neste her var vel nummer 2 var det rektoren. Ja. Ja. Oh my god. Så først er du ute og kjører bil og kjører ved en sånn barneskole-typ, ungdomsskole et eller annet sted. Og spør etter veibeskrivelse av en jente. Og jenta ser at hun har masse sånn tydeligvis et eller annet kjent make-up-merke i bilen, og Cassie later som hun er på vei til en musikkvideo, for hun er sminkør for en popgruppe, et eller annet sånt da. Ja, ja. Si får, One Direction. Ja, One Direction skal spille inn en, ja. Og så hopper hun jenta her i bilen hennes for å kjøre dit. Og så neste scene så er da Cassie på en skole og snakker med rektor. Og det er da rektoren som var der når hun var på skolen og presser og liksom, til å snakke om Nina og den situasjonen igjen da. For da var det hun rektoren her som hadde vært på siden til han Al og ikke til Nina og bare feide under teppet. Å fy faen. Og Cassie bare og alle sine fremmede kortet at ja, men datteren din er nå i den leiligheten der jeg var med 4 gutter. Og dem har nok ikke, vet ikke hvor nok ung datteren din er og altså den scenen der må bare oppleves, altså ja. Det går ikke an å forklare hvordan, ja. Hvordan den scenen foregår, for den hvordan den går intens, inn i rommet, hvordan du snakker med henne, hvordan det utløper seg, hvordan rektoren står og bare skriker til henne, og hvordan hun altså kapitulerer og detter seg med henne, hvordan Cassie bare går rolig ut enn etterpå, bare thanks for your time. Det var så jævlig bra. Det var nice, ass. Det var palmur. Altså, jeg bare ser for meg hvordan hun har lagt frem og planlagt dette her i hodet sitt så lenge, og hun bare naila det. Fuh. Ja, vet du altså. Ja, det var nice. Det var veldig bra. Det var sånn, tok hun så jævlig. Da fikk hun liksom kjent på at hvis det var noen hun, rektoren liksom kjente da, det var da var det en annen situasjon enn det hun, det hun gjorde da, med han, Al og Nina. Så det var nice. Og så var det han, advokaten. Ja. Som han hadde brukt. Så det er en advokat som på en måte spesialiserer seg nesten for å få scumbags, douchebags ut av sånne situasjoner. Sånne, litt Ray Donovan nesten, bare officially lawyer. Ja, she said, he said, he said type situasjoner da. Sånne, du har ikke nok bevis. The shaggy defense. Ja. It was me. It was me. Men han, advokaten her da, han har jo brutt helt sammen. Ja. Så han har jo, han kjenner jo på så mye. Bare når han åpnet døra, ja. Og så liksom bare hvordan hun, bare kroppsspråket hennes, så var det som han skjønte at det, altså dette har han opplevd før, og bare kom inn og så legger han i. Det var sånn det har vært gjennom, og det er sånn kom at det kommer til å være flere, og
kommer til å angre på dette resten av livet og bare la seg på kne foran og bare... Ja. Altså, jeg kommer aldri til å tilgi meg selv. Ja. Og så tilga hoan, da. Mm. Som også var så jævlig sterkt. Mm. Ah, det er dette jeg liker så godt med podcasten, for jeg, altså... Altså, det var veldig altså, spennende og gøy å se på underveis. Men sånn, jo mer vi... Altså, jeg tenker over scenen i etterkant, så er det bare sånn... Ja, ja. Shit, altså. Altså, tenk på advokaten. Altså, noen må jo faktisk være advokaten til hans scumbaggen, så det er jo reelt at det er en sånn... Advokater er jo... Picked up money. Ja. Å være advokat for scumbags er jo også... Du må, way to make a living. Ja. Det må jo ta så jævlig mye på. Og det har jo tydeligvis skjedd av en fyr her, at han har brutt helt sammen og bare måtte gi seg. Han sa liksom det at I can't sleep. Nei, I can't Marcus. Remember the last time I slept. Så han var helt... Og hun sa jo rett før hun gikk at sleep. Ja, nå kan du sove. Pardon me, boss. Mm. Og så går hun derfra, og så er det en fyr som står og venter på henne. Og han bare, er det min tur nå, liksom? Og han bare, nei, du trenger ikke. Ja, jeg får betalt. Ja, du skal få betalt. Og så bare, what? Hva faen var det egentlig hadde planlagt? Ja. Oh my god. Yes. Og det ser ut mer en sånn muscle, som skulle gjøre noe panskap. Så det var, oh my god. Det var nice. Så det var... Tre down. Hva er neste nå? Husker du? Altså, hun møter jo Bo, holdt jeg på å si. Ja, det var veldig spørsmålet. Møtte han noen ganger til. Og så drar jeg også besøke Morat Nina også. Eller det er kanskje etter denne gangen at hun fortsetter å liksom lure med den. Når hun er med en fyr på byen en gang og skal liksom bli tatt med hjem da, når hun er på en måte full. Og da møter hun på Bo Burnham. Mm. Og det er så shit, nå blir hun på det bøste av at hun drev med det der. Og så må hun på det legge seg til flatt av og si unnskyld, og det skal være slutt. Det var eneste punkt i filmen hvor hun dreit seg ut. Ja. Og da kjente hun liksom på det at hun måtte på det legge det bak seg. Mhm. Det var liksom, nå var det det der var fortet hennes da. Og han Bo, han der liksom kan være en ny fremtid for henne, at hun kunne begynne litt på nytt. Og da, jeg vet ikke om det var etter eller møte med mora til Nina, ja. For der også var mora hennes, mora til Nina, sa liksom ja. At du må let it go. Ja, du må fortsette å leve. Åh, altså, vi har jo glemt en viktig skuespiller som faren hennes, tenker jeg så. Ja, ja. Jeg husker aldri hva han var, ikke Jock... Åh, for faen. Det var noe sånt, ja. Men altså, det huset der med de... Altså, vegg-til-vegg-tepper og rosa og marble og... Åh, fy faen. Jeg fikk liksom ikke det... Ja. Jeg fikk liksom ikke det inntrykket i første scenen når det var i huset, men det var et par... Det var vel den verste med på slutten her, når de satt i sofaen der. Ja. Da var det, holy shit, det huset her var jo insane. Sånn, det, men, den stilen. Oh, i scenen når Bo blir med hjem da. Ja, ja. Og møter Fredda. Å, fy faen. Det var, prøvde seg på joke, så han bare lo fordi han skjønte det var en joke. Han lo ikke av vitsen, men det var at han hadde fortalt en vits, at han lo, ja. Haha, you're funny. Oh my god. Og så var det også en fryktelig god scene, hvor etter middagen faren sier til Cassie at fy faen,
linja der satt så sterkt, ass. Hvor han ser på datteren sin og sier at vi savner alle Nina. Mm. Og vi kommer aldri til å glemme henne. Men det var så utrolig godt å se deg i kveld. Ja. Og det var sånn, wow. For man savner Cass han, også, liksom. Han ser jo, altså, han ser tvers gjennom henne nesten. Mm. Og så han visst, altså, det var en så god linje. Det var, det var spinnvilt. Mm. Den kjente jeg. Ja, det var bra. Og da har du på en måte lagt alt bak seg, hele det hevngreiene og Wobbo, eller Ryan heter han det kanskje. Hvis du kaller den Bo. Mm. Men ja, Bo. Og så er det vel en dag at hun Madison bare kommer på døra. Mm. Og har noe å vise henne. Eller først var det sånn at hun var liksom fortvilet fortsatt med han fyren som hadde tatt med henne tilbake til hotellrommet og bare hva faen skjedde. Så Cassie bare forteller at nei, det var bare en venn av meg, så det skjedde ingenting. Så det var greit. Og da viser hun frem en video hun hadde på telefonen sin fra den kvelden Nina ble voldtatt. Mm. Og en av dem, vi får jo ikke sett det, men vi får høre noen stemmer. Og en av de stemmene vi får høre er jo da Bo. Fuck ass. Som det er han som filmer, eller er i hvert fall mye med i det der da. Mm. Så får vi liksom de vite det, at han er jo en del av gjengen som var der. Ja. God damn ass. God damn it. Så da går hun til Ryan og, eller Bo, og viser frem videoen og bare, hva faen, det her skal jeg vise til alle. Du kommer til å få sparken, du kommer til å jobbe med barn, for han er lege for barn. Du kommer ikke til å jobbe med barn her lenger, du kommer til å, ja, ødelegge livet deg ditt. Hvis ikke du forteller meg hvor en bachelor partyen til han Hanne er. Mm. Også en veldig god scene med reaksjonene til Ryan der, altså. Ja. Hvor han havner rett i defense modus og begynte å slenge insults på slutten også. Ja, altså det er liksom alle, det er liksom alle hun har snakket med er liksom, we were kids. Og hun var liksom blackout drunk. Og det var liksom ikke, alle sin feil. Og det var Nina sin skyld også og sånne ting. Alle kom med dem hver gang. Your kids. Det er sånn, du går på med school, du er jo oppgående menneske da. Det er sånn, du er ikke barn. Det er sånn, oh my god, jeg la skumbags. God damn it. Så det var en god scene. Hun bare går derfra og fuck you basically. Ja, for det, ja, det er kanskje nummer 4 nå da. At det er 4, nummer 4, det er da drar til en hytte. Altså, filmen er altså delt opp i kapitler. Ja, det er det tall 4 kommer nå, tror jeg. Ja, og de kapitlerintroene er så jævlig smidig, altså. Mm. Det er sånn skikkelig, fikk nesten litt sånn Kubrick-vibes. Ja. Kommer til hytta, hun er kledd seg ut som en stripper, en sykepleiestripper. For det er jo en gjeng med, han Al er jo lege, sikkert en del av gjengen der er vel alle leger. Så det passer jo bra. Parkerer bilen langt unna, tar av skilter, legger liksom nøklene litt vekk, gjemmer dem. Går som det siste stykket, så det ikke har noen spor etter seg. Kommer inn til festen, alle gutta, yeah, stripper, woohoo! Og Al bare, oh, you guys, shouldn't have, ja. Han skuespilleren er også fra Mad Men, sammen med Alison Brie,
Og i Glow med Alison Brie. Ok. Så det er reunion-film der altså. Hun skjenker alle andre gutta med noe vodka eller annet. Og det var nasty altså. Ja, oh my god, sånn skikkelig close-up. Alle gutta får skjenka. Heller i seg en i treen. Og nei, oh, slow motion close-ups. Tar med seg Al på rommet. Binder fast med noe håndjern. Og så her fikk jeg sjokk. Ja, her. Altså for en scene og for et utløp. Altså ja. What the hell. Ja, for her, det her så jeg ikke gammel altså. Sånn, nei. Frem til her så har det sånn. Ja, vi har på det sånn ting sånn underveis sånt, ja. Men den scene her var sånn what the fuck. Så binder han fast. Og har liksom lov at det ikke skal skje noe. For han, ja. Men at hun ikke får betalt hvis ikke hun tar med han på et rom og sånt da. Så låter han fast. Og så begynner hun liksom da å finne frem litt ting i baggen sin. Hun sier at navnet hennes er Nina Foster eller annet, og da går det opp for han hvem hun er, sånn, for Nina er jo da hun han har voldtatt, og som ikke er lenger der til stede i verden. Og så skjønner jeg noe det at hun er venina til Nina. Og hun skal ha hevn. Og alle husker jo navnet til Al, men alle har glemt Nina. Så planen hennes er å skjære inn navnet til Nina på Al, på en eller annen måte. Så fram med en kniv eller skalpell og skal begynne å skjære. Men Al kommer da løs ene håndjernet og klarer å ta en pute og komme over og Cassie og tar som kne og bare presser puta ned i trynet på henne på, og bare dreper henne. Og det er sånn brutalt. Det tok lang tid. Ja, det tar 2,5 minutter. Ja. Det er en trivia bit. Det var det spurt, for det var faren til å regissere, er politimann eller noe. Og hadde spurt han hvor lang tid tar det å, ja, sjokke noen på en sånn måte. Da sa 2,5 minutter. Så da er det senere 2,5 minutter. Ah, fy faen, så det varte så jævlig lenge. Altså det gikk så, fra å være sjokk til å være, ja, sånn ubehag, til å kjenne litt på den der ah fuck, og til å bli sånn der ah fy faen, bli ferdig. Ja, for det er sånn, det er hovedpersonen som dør i en film. Og ja, og som jeg har følt som er så sterk hele fucking filmen. Ja. Hun hadde liksom planen klar hele tiden og klarte det helt frem til da. Og så nå blir hun altså drept, og vi sitter her og ser på det bare sånn, what the fuck, hun kommer seg ikke vekk. Og han er sterkere nå, og hun får ikke gjort en dritt. Så han dreper hun. Og så er det neste dag da. Han er jo fortsatt bindt fast i senga, og hun ligger jo ved siden av han i senga, drept. Og så kommer den kompisen hans opp, for hele kompisengen var jo da Passed out. Du hadde jo puttet opp noe sleeping drugs. Så en kompisen kommer og bare, hei, lå du med stripperen, kult, yeah. Og han bare, han er fra seg, bare, jeg drepte henne, og du må hjelpe meg. Og han bare, haha, lol. Han tre ganger til da sier bare sånn, han slutter å kødde, prøver å vekke henne og sånt, og han tar vekk puta og holder sitt. Ja. Oh my god, da ser han at hodet hennes er det sikkert most også, sånn skikkelig, og sier vel at hva er det? Men så går han
rett på bare sånn, jeg skal hjelpe deg, du gjorde ikke noe feil. It's not your fault. Det er not your fault, det var liksom, det var et uheld. Self-defense. Det her fikser vi, det her skal vi fikse før vi drar og sånt, det vet du hva Miriam sa her, når vi så det? Ja. Og sa, gutta backer. Ja, ja, det er det. Og det er så bra. Det er definisjonen på gutta backer. Det her er sånn gutta, det er gutta stemning. Det er sånn, det her gutta. Å, fy det her, faen, ass. Det er sånn, det gutta, det her har vi, gutta. Gutta, det her. Faen, I got you, bro. I got you. Ja. Det er liksom bros for life. Åh. Det er seriøst bros for host, det er det det er. Ja. Ja, så kutter vi videre til neste scene, der de to gutta her står og brenner like av Cassie. Mm-hmm. I skrevet et eller annet sted. Det er sånn. Den scene der også, så er det en sånn Kubrick-shot, hvor du ser en sånn flatt landskap, mm. og så ser du røyken i skreven, mm-hmm. og så kommer du inn og ser at det er like til Cassie som brennes da. Ja. Den shoten der også var smooth. Mhm. Fy faen, altså. Det er helt sykt. Og så er det foreldre til Cassie. Jeg er bekymret. De har ikke sett at jeg ser på noen dager. Som har ringt politiet. Skal hva er det norske ordet? Report missing. Forsvunnet. Rapporterer en forsvunnet person. Nei, report missing er det sånn fint å si. Forsvunnet rapport. Ja. Ah, rapporten er borte. Så det går til politiet. Politiet går deretter til Bo. Spør om han vet noe, men han også, siste dagen han så, var på torsdag. Han tog bort på fredag. Senere der også var det grusom, ass. Fucking gutta backer igjen, ass. Yes, da, for det var sånn, det var jo to politifolk vi så med foreldre, og det var sånn en mann og en dame. Og så er det kun herrepolitimannen som er og snakker med Bo. Mm. Og der også er sånn gutteavstemning, og var sånn, I got you, liksom. Det er sånn, ja, typisk damer som bare forsvinner. Mm. Typisk. Så gutta backer. Faen, har vi godt sagt. Ja, altså når du sa det så bare, holy shit, that's perfect. Gutta backer. Og sa det med den der måten, så altså, bare er backer. Gutta backer, altså. Så er det bryllupet? Mm. Ja. Så bryllupet til Al, han skal gifte seg. Det er sånn hippie bryllup. Det er noe faen weird setting, men ja, det er noen trommer og weird shit. Og der er jo Bo er der. Han ser liksom litt sånn nervøs ut og bare sånn, faen. Går litt rundt og så får han tekstmelding fra Cassie. Scheduled message incoming. Og bare, hva er det første det står da? Det kommer en sånn en og en melding der. Er det noe sånt som you thought I was done, eller et eller annet? Ja, ja, ja. Et eller annet sånn, trodde du var borte, eller annet. Det var sånn, I'm back. I have one more surprise, eller et eller annet. Ja, ja, ja. Det var et eller annet one more. Og da kom det vel opp, nummer fem også, kom vel kapittel fem. Mm. Faen, hvor fett, ass. Ja. Og da, det var sånn med en gang at han fikk melding, så var det også politisirener hørtes, og de kom nærmere, og du så liksom han Al og han bestman var så på hverandre, og han bestman bare beiler med en gang politiet kommer, og politiet kommer og bare skal ha tak i Al. Og så det kom et par meldinger til han Bo der med ting og tang, og så får vi også sett, er det videoen for han tilsendt videoen, eller er det, nei, det er vel han, advokaten får videoen sendt i posten, det er det, så han får da videoen, og politiet tar da alt for mordet på Cassie.
Og så vet du at de andre blir tatt for ja, voldtekt da. Yes. Og så er Cassie død. Og foreldre tror hun kommer tilbake da. Det var trist scene egentlig. She always comes back. Oi. Damn, ass. Damn, dette. For en film. For en film. Altså, for en ending. Ja, ja, ja. Altså, jeg så liksom sånn, det kom seg underveis sånn, biten falt sånn, på plass. Og det var bra. Det var sånn, ja, bra film, bra film. Og så kommer det sånn tidlig tittet der, og ting skjedde der. Og da var det sånn, wow. Og så tenkte jeg, ok, det var kult sånn perspektiv. Nå får vi liksom sette gutteavstemning og være sånn, gutteverker og... Men så nå tok jeg inn i meldingen. Når meldingen kom, det var sånn, oh yes, det her var så yes. Backup-planen hennes var og var seriøst for liksom, hvis hun ikke kom ut derfra i livet, så hadde hun en plan. Og det var bra. Ja, fy faen, altså. Jeg ble skikkelig overrasket. Mm. Altså, og jo mer vi nå har snakket om henne i etterkant også, så kjenner jeg at jeg er mer imponert enn jeg først trodde. Ja, ja, ja. Gutta backer. Ja, gutta backer. Altså, dette var noe annet. Dette var fresh take, ass. Nei, det var veldig bra. Jeg likte, altså, det var så mange individuelle scener opp igjennom som jeg har tatt opp, men også den der, altså, hvordan filmen er delt opp i kapitler, ja. Og de introene og sånn, altså, jeg bare synes alt bare funket, ass. Ja. Altså, bare den introen med at du hadde en bok, en lista med at du huket av for antall folk, og det kom igjen med de kapitlene, at det er de tallene igjen med den hevden sin, og det er liksom det store. Og så delt opp i fem, og det var sånn, det var nice. Og det er det siste kapitlet kom, som du nettopp sa her, når meldingen kom. Fy faen, da kommer det sånn, boom! Åh! Fy faen. Det har jeg sagt mange ganger nå. Fuck, fy faen. Fy faen, ass. Nei, jeg ble... Altså, jeg trodde det skulle bli en ordentlig film siden han... Altså, jeg husker jo ikke hvordan jeg fikk den i lista mi, men det var den. Men altså, jeg så jo forrige uke at den var nominert til 5 Oscar-er. Ja. Men... nei, dæven, altså, det var kult. Mm. Jeg vet ikke hvor jeg plukket den opp, men det var bare sånn at det var en ny film fra 2020 eller 2021 da, som jeg hadde lagt i lista. Ja, så jeg hadde den. Det er ikke så mange av dem, så... Nei! Det var nettopp det, det var sånn, ah, kult, ny film som har fått bra rating. Yay, yes. Endelig. Ja. Oh my god. Bare to sekker, jeg bare løper til vinduet her en tur, ikke det? Ja, løp på gårde. Stopp. Alright. Nei. Skal du ha det fun fact med to og et halvt minutt, men var det noe andre facts her, eller? Maybe not. Ordene rape og sexual assault blir ikke brukt i filmen. Yes, det la jeg merke til. Det er aldri nevnt i det hele tatt. Hardt, altså. Brukte 23 dager på å spille inn filmen. Ja. Holy shit. Her under en måned med innspilling, og så ferdig. How? Damn. Impressive. Alright. Ja. Moving on. Moving on. Sett du mer? Ja. Oi. Oi. Nå ble jeg altså sexual assault, nei. Oi. By your own body. Det var en liten he said situation. Yes. Eller I said. Nå fikk jeg en riktig tekst, eller en riktig fil til Apocalypto. Ja. Holy shit. Nå har jeg sett den. Skriver seg til av Mel Gibson. Melleren. Melleren. Kastet en hel av ukjente folk. Oh yes. Ja.
Handler om Maya. En sånn tribe inni stammen i regnskogen eller annet sted i Maya land. Et faen hvor Maya land i Sør-Amerika eller annet sted. Ja, det var det jeg ville sagt. Ja, Maya, men det Maya, Maya land. Ja, ja, ja. Maya land, jeg vet ikke, Aztecs og Mayas og ja, Sør-Amerika. Altså det eneste jeg følte jeg kunne kjenne igjen var en sånn, jeg lurer på om det kanskje var faren til han som ble drept og som er grunnen til at de liksom ble jakta etter her da. Og mot slutten av filmen, når han skal løpe, de skal kaste spyd på noen. Ja. Sånn faren der. Altså hvis det er en jeg kjenner, så er det i så fall han. Men altså jeg klarte ikke å koble noen når jeg så den her sist. Nei. For sånn, bare for å minne våre lyttere på, for jeg så jo denne altså, i ungdomsåra en eller annen gang. Men jeg husker altså så lite. Det eneste jeg husker var en sånn ting med når det brått ble mørkt. Det er det eneste jeg husker. Og jeg bare husker at det var fett. Og så så jeg den jo på nytt i fjor eller to år siden. Og bare, det var vel i fjor brått. Og bare holy shit. Jeg husker ingenting. Skal jeg ta kjapt om filmen? Eller skal please du. Ja, ok. Følger en tribe, Maya tribe, ja, i Sør-Amerika. De har bodd i skogen hele livet sine. De er en liten landsby. Og ene dagen så kommer det en sånn raiding party og bare kommer og herjer. Dreper folk. Tar folk til fange. Og han hovedpersonen følger, han har kone og barn, så han klarer å gjemme ned i en nesten en brønn da, en liten sånn hule ned i bakken. Så han og de overlevende blir da tatt vekk derfra, og kone og barna blir da støkk ned i det hulet. For det er en bad guy som klarer å, han skjønner at det er noen nede der, så han kutter tauet som kunne redde dem opp derfra. Så blir de overlevende tatt fange, ja, tatt med gjennom skaven, tatt til stikert på hovedstaden til Maya rike. Og gjør det med at den tribene har jo ikke sett noe annet, tror jeg, enn den regnskogen sin. De har jo levd kun i den skogen og levd av skogen sin. Så hun får jo da sett at det er jo digert rik der med folk. Det er så mange folk, og det er så mye rart som skjer. Hele filmen er bare helt crazy. Det er mye løping i jungelen. Det er mye løping. Hele filmen begynner jo med fucking løping i jungelen. Ja, ja. Og så er det så brutalt, og det er bare crazy hele tiden, og det er bare insane. Det er så savage. Ja, savage, altså. Det er savage, det er blod og gør og vold. Og vold. Litt mer vold. Så kommer de til sånn diger sånn tempel. Altså alle, det er kun mannfolka, for det, ja, damene blir kanskje solgt vekk. Og mannfolka blir malt blått, eller maling, og tatt opp til et tempel. Og på vei opp til tempelet så ser vi masse hoder bare detter ned trappa på det tempelet. Fy faen. Så kommer du opp til trappa til tempelet, og så er det en fyr som driver og offrer folk til gudene. Og det er sånn 10.000 av folk som står og ser på, og jubler og, for de driver og tilbyr da en guder for å få bedre avling neste år, for det har vært dårlig avling. Det har tørt. Så de må offre folk til gudene for å få regn, et eller annet sånt. Det er Maya. Maya-folk som driver med sånt. Så når de kommer til dems tribe og skal begynne å offre dem, så får de drept par stykken. Og så er det da en solformørkelse, månformørkelse, hva heter det? Hvem er solformørkelse. Ja. Så sola blir svart, og hele verden der nesten stopper opp og ser på sola blir mørkt, og bare sånn, what the fuck, hva er det som skjer?
Men det virker liksom at de gutta oppe på toppen der da, de som driver med de offringene, de har på en måte skjønt tegninga, at det her var at det ikke sånn permanent. Så det virker som de innbyggerne er jo litt en panikkmod, at nå går hele verden til helvete. Ja, for dette leser jeg om, skjønner jeg. Ja. Dette var en greie som altså, The Chiefs faktisk visste når det skulle skje. Så de hadde timet det. Ja, for det jeg tenkte om, vi har jo hørt om den Maya-kalenderen, at de er jo flinke med tid og kalendere. Mm-hmm. Så det er jo en ting som skjer nøyaktig på samme tidspunkt hvert eneste år eller annet år eller et eller annet sånt. Ja, lenger enn det, tror jeg. Ja, men i hvert fall det skjer. Mm-hmm. Ofte. Altså, det skjer jo. Ja, men det er bare at... Men det er bare månen passerer akkurat forbi. Ja, men det er så, altså i forhold til hvor du er i verden da. Ja, altså hvor du er i verden. Så på det stedet den er, så er det jo. Så ja. For å si det sånn da, i Norge. Men du har den total eclipse som det skjedde der, ja. Ja. Ja, ja. Vi kunne se det, altså fra... Du ser det 1914, 21. august 1914, 29. juni 1927, 9. juli 1945, 30. Okay. juni 1954. Det er ikke så ofte, altså. Nei, men det er ikke hvert år, nei, men det er ikke hvert 100 år, eller? Nei. Det er noe som er sånn også. Det er noen sånne events i verden, sånn verdensrommet, som skjer også. Som er sånn hvert 1000 år, eller sånn shit. Men ja. Så de har timet det her. Så de visste jo at sola kommer tilbake. Og de, han roper opp at Gud, nå hør oss, bla bla bla. Dette her det her har vi offret til dere, bla bla bla. Gi oss sola tilbake, et eller annet sånt. Og så skjer jo det. Så det er jo full jubel. Mm-hmm. Og da er det sånn, ja, da er jeg ferdig med offringa. Så dere kan gå. Og så var det rett før Our Main Guy skulle knertes. Jep. Var det greit? Jo, ja, han lå på bordet, han skulle bli... Det er jo sånn offringer, sånn, de tar jo kniv og bare skjærer ut hjertet på dem og holder opp hjertet og høgger av dem hodet og kaster hodet ned på trappa eller ned i tempelet. Det er så jævla brutalt. Det er så brutalt og så mye blod, og det er ja, helt sykt. Så de får bare sånn beskjed av han ja, overhodet presten, vet ikke hva det er for noe, i tempelet. Sier bare til han lederen av... som er av de fangene der da, bare, sånn, bare ta dem vekk opp og direkte med et annet sted. Så ta med fangene ned et annet sted, og der har de sånn, nesten sånn, litt sånn lek, bare sånn de lar fangene gå, og dere kan være fri hvis dere kommer, bare løp bort der, se bort en halv kilometer bort der, der kan dere løpe og bli fri, og sendte dem to stykker til å begynne å løpe. Og så begynte de å ta opp forskjellige våpen og speed og pil og bue, og så begynte de å kaste etter dem og drepe dem. Så var han main guy som er fulgt, han, det var hans tur, så han løp zigzag og kom et godt stykke. Men så blir han treffet av en pil, men den pilen dreper han ikke. Så han klarer også å ta den bilen og drepe han som står på siste... Ja, han som er målvakta igjen der, for han står med en klubbe. Og skal drepe de som overlever. Så han klarer å drepe han og stikke av. Og løper i skreven igjen, så det er mer løping. Ren. Og så har han da resten av den hunting partyen etter seg. Men så har han begynt å komme såpass nærme hjemmet sitt, altså da kommer han på til sin jungel, og da er han fått tilbake til der han hører hjemme det han kan best. Så da begynner han å jakte på de som er etter han. For han er jeger, så han kan det her. Det er det han har gjort i livet. Han er født, faren hans er en jeger, det har gått i generasjoner, han kan det å jakte. Så han begynner å jakte på de som jager etter han, og tar ut en etter en. Og klarer å drepe alle.
Altså, de scenene gjennom jungeren her, det er jævlig bra, ass. Det må være et helvete å filme. Ja. Ja, ja. Jeg skjønner ikke hvordan det er filmet. Det må være en sånn jævlig lang arm som du bare trekker tilbake. Det går ikke an å løpe gjennom det grannet med kamera så fort. Nei. Det er noen veier som går gjennom jungeren. Det er så fett, ass. Et par steder han løper også med kamera, som var litt, litt sånn gøy, action cam. Ja, en GoPro shit. Yes, da, altså i 2006 så ser det jo artig ut. Og så har det begynt å regne, og det er jo en sånn greie som skjer mot slutten her, at da har han litt sånn tidspress på seg, for han må jo tilbake til kona og barna, for de er jo støkk ned lille føle. Og hun er jo gravid, det har jeg kanskje ikke nevnt. Åh, ja, den opplevelsen der. Ja, han løper for livet. Han må drepe folk. Han må komme tilbake til kona og rekke det før hun drukner. Kona og en kid. Og så ja, en kid og, til. Ja, for hun er gravid. Og hun føder mens hun står i den brønnen hos. For det hører der, altså det regner så jævlig at det begynner å fylle seg sånn skikkelig opp med vann. Ja. Så hun føder seg stående med vann opp haka. Mens hun passer på og holder oppe andre kidden. Ja. Altså det er så mye som skjer i filmen der. Det er helt sykt. Det er bare sånne nye crazy ting som skjer etter det andre. Oh my god, det er så bra. Så den siste, ja, han har to etter seg, ja, på slutten der. Da har han kommet til landsbyen, og så løper han forbi landsbyen der, løper ned til stranda, og her så stopper han opp, setter seg ned på kne på stranda der, og så kommer de to som er etter den, og så stopper dem også opp, og så går de forbi, og så ser jeg som kameraet panner rundt, og så får vi sett at det kommer noen fem skip legger til land, og her kommer da spanjolene. Og det er sånn, oh my god, ja. Ja, det var faen meg helt sykt. Oh my god, vi er der, eller? Ja. Ja. Så der tenkte jeg, ok, nå, vi har jo, ja. Så da kommer han seg unna, han hovedpersonen, og kommer tilbake til kona og barna og får redda dem, og de stikker inn i skogen og kommer seg vekk. Og det er sånn the end. Hardt, ass. Og vi kan jo bare tenke hva spanjolen gjør. Vi har sett liksom de jævlige de der jegerne som har tatt hele triben der til fang og herrer rundt, og så kommer spanjolene og bare, oh my god, de vet jo hvor jævlig de var. Oh my god, altså. Thor? Ja, det er det jeg tenkte. Altså, tenk å slutte noe, sånn. Du kan bare kjøre på med å bare. Altså, melderen lager jo Passion of the Christ sequel, da, så hvorfor ikke Apokalypto? Ja. Men det er sånn blodbad. Sånn nasty. Ja. Sånn umenneskelig. Ja. Tenk deg, hele den landsbyen, eller hele den byen vi så da, som er 10.000 av folk som bor oppe hverandre, og ja, der kommer det oss på jorden etterpå bare bye bye. Goodbye. Fuck, altså. Det er så fett at du sånn. Det var på tide. Ja. Nei, men det var bra. Takk for anbefaling. Ja, vær så god. Altså, melderen, altså. Melderen, altså. Det er sjukt. Jeg fant forresten han som spiller faren til, eller altså han som kaster spyd etter, ja, som på en måte er bossen av de som kaster spyd etter folka. Ja, main bad guy, eller sånn. Ja. Største bad guy. Han har 111 credits. Altså. Wow. Ja, ja, altså har jeg sett han i så mye. Han har spilt i Frontier, som jeg har sett. Han har spilt i Sicario, Sicario 2, Da Vinci's Demons, som jeg så. Altså han har spilt i masse rart. Så det var et kjent ansikt. For han er vel en sånn, he's got the look. Ja, sånn bad guy. Type foreign. Ja, Native American type look. Mm.
Alright. Eller som jeg har hørt i podcast jeg hører på, Savage Americans. Savage Americans. Yeah. Yeah. Uff, oh my. Leif Eriksson. Ja, skal vi se. Se noe mer. Men skal vi, kalle det for Savage Norwegians? Er det samer eller? Så er det sånn. Ja, det må jo være vikingene. Ja. Ja, men ja, jeg skjønner hva du mener. Ja, men nei, Savage Norwegians er kanskje vikinger. Det er bare på Norwegians. Norge. Yes da. Jeg har sett ja, jeg har sett to ting til. Netflix dokumentar som kom nå 17. mars, det var her om dagen. Operation Varsity Blues, The College Admissions Scandal. Ja. I know this story. Ah, ok, for jeg kunne null om det her. Det er blant annet kona til han som spiller Frank Gallagher. Yes. Har vært involvert i dette. Yes. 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 Så dokumentaren her er sånn halvveis ordentlige folk som enten om det er archive footage av folk som sånn blir sett, også er det, også halvparten er reenactments med ordentlige skuespillere. Så han som, og den filmen her handler om han mannen bak den skandalen, han som driver jeg vet ikke hva heter det, ja, han som har det firma da som folk går til for å få kidsa sine inn på skoler. Rick Singer heter han. Right. Og det er han Matthew Modine. Ja. Han spiller han Rick Singer. Altså det er faktisk skuespill. Ja, så det er det er både intervjuer med noen ordentlige folk og archive footage på det, sånn nyhetsklipp med sånn fra ordentlige folk. Til ordentlige hendelser, men også skuespillere som spesielt han Rick da. Så Rick er da spilt av Matthew Fjern. Men alle samtalene han har er som på telefon, som er basert, som er 100% da, eller litt endret på da, men basert på wiretaps som er tatt opp fra FBI. Så alt vi hører er da ordentlige samtaler. Ah, cool. Som er reenacta. Nice. Så det var kult. Det var ikke sett den type før, at det er sånn blanding og reenactment som er da basert på ordentlige samtaler. Jo. Jeg tror alle tapesa, altså ikke samme opplegg da, men altså alle tapesa i Mindhunter tror jeg er real. Samme i Ted Bundy tapes dokumentaren jeg sa. Ja. Så er det altså samme måte der reenacta. Ja, det blir på det sånn veldig måte, lite reenacta da. Men dette blir ikke noe mer spillefilm nærmest. Ja, ja, men da, ja, for det er ikke noe sånn, ja, det er jo en dokumentarfilm, men det er ikke noe sånn, men den er ekta hele veien. Ja, men det er ikke noe sånn filmfilm du følger med sånn som en vanlig, det er en dokumentar. Ja, ok, da må jeg spørre. Da er det, nok relativt, ja, sånn som Ted Bundy dokumentarene så. Ja, ja, for du har også, det er også intervjuer med faktiske folk som har vært påvirket av det, ja. Som både det er en som er på en skolen, han driver med seiling, en av læreren der som blir på til bestikket da, penger med. Så han prøver liksom å klare sitt navn. Så han snakker det med, tror jeg, hvis ikke de også har tatt opp da. Ja. For jeg ser seg på noen av denne er liksom dem selv, men ikke alle. Så det er sånn, skal jeg bare si noe feil her, skal vi se her. Mm.
alt. Alt er kanskje reenact da. Men det kan ikke stemme. For du ser jo faktisk noen klipp av. Det er kanskje ikke alle som er credit heller, fordi ja, det er mye reenactment. Men ja, vi kan kanskje si litt om hendelsen her, hva det er for noe. For det var 2019, den skandalen kom, ja, det var 2019, ja. Sånn, Rick Singer, han har da, han startet ut som en sånn, ikke en, en coaching for studenter på high school for å komme inn i college. Er du der? Ja, åja, oh, hei. Du ble borte i sånn 10 sekunder. Ja, ok. Jeg er her nå. Så, altså, audiensen hørte deg jo. Men ja, ikke alle, jeg. Nei, vi har ikke hørt hverandre, men alle har hørt det jeg har snakket om. Men ja. Du har sikkert sagt hallo, hallo, hallo. Ja. Jeg hørte at du ble borte litt, så jeg tenkte bare du var mutet deg selv for å gjøre noe annet, men ja. Yes, jeg har begynt å fortelle om den hendelsen det er basert på her da. Hele skandalen. Mm. Ja, så han Rick, han driver da et firma som coacher high school studenter for å få bra nok resultater på skolen for å komme inn på college. Det er det han starter med da, som en coach, men som går over da til å han, som han kaller det da, han har en side door inn til de mest prestigefulle college'a. Ja. Så alle skoler, sånn Harvard og jeg kan ikke navnet på noen, UCLA, nei, ja, alle de skolene har en front door som alle kan prøve å komme inn i, da må du ha bra karakterer. Ellers har du back door, da må du ha 20 millioner dollar for å komme inn, som en nominasjon direkte til skolen. Eller som Rick har da, han har skaffet seg en side door. Mm. Yes, så det er da rike folk kan betale han sånn 1 million dollar, som han hva kan sa du? Få... Hæ? 1 million dollar? Ja. Altså, men det er det, skolene har en back door, der man betaler sånn 10 millioner, 20 millioner dollar for å komme inn på. Og det her er, det er fortsatt der. Backdooren finnes. Altså, dette er bare ting jeg har hørt, men ja. Altså, Jesus Christ, det er ja. Ufint, ja, det, ass. Kapitalismen legger leve. Ja, det er noen millionbeløp liksom, per kid, eller så tar han sånn, ja, flere hundre tusen per kid og sånt, men ja. Så det han driver med da, er at han briber da noen innad i skolesystemet, og han finner da, det er han får da studenter som ikke er flinke nok, som har ikke foreldre, og får dem inn på noen sånn sportmanship. Men det er da ikke sånn, det er ikke amerikansk fotball, det er ikke de jæveste sportene. Det er de litt sånn underdog-sportene, sånn som seiling eller roing, eller litt sånn, ikke de mest, ikke de beste sportene på da. Og han kan bribe, han har bribet de lærerne der, de coachene der, har han liksom gitt penger til, og da kan han liksom få en slott til en kid han har. Jesus. Og så får liksom foreldre til å ta litt sånn bilder av kidden sin, kanskje spiller vannpolo da, bare er i bassenget, kaster en ball, og så tar du bilder av det, sender til Rick, han photoshopper at den ser ut som han spiller en ordentlig kamp, som har bevist at han har spilt på et profesjent lag før. Og så jukser de til med liksom med å få kidden til å ta en ordentlig sånn SAT-test. Mm-hmm. Men de får lov til å gjøre det over flere dager for at for de får kidden til liksom ha lesevansker og noe sånt dystet da. Så de får lov til å ta det over flere dager, så de får kidden til å ta testen, men de leverer da svaret sitt til en fake lærer som da Rick har, som gjør om svaret til kidden.
Og som deretter leverer resultatet, så de får toppscorer. That seems fair. Ja, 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 helt sjukt. Så dokumentaren da går liksom på samtaler da Rick har hatt med rike foreldre. Som vil ha kidsa sine inn på skolene. Og hvor sleip han er og sånne ting. Kjenner jeg blir litt irritert. Ja, ja, men det som jeg blir mest irritert på skolesystemet. Ikke at Rick sånn, ja, han er jo en sleip jævel, men han har liksom klart det her i mange, mange år. Og i tillegg så har han enda ikke blitt satt fengsel, for med en gang han ble både tatt, så har han vært sånn, ja, ja, men jeg er en åpen bok, så jeg kan begynne å gå med wire og wires. Og så han begynte da å ta alle de foreldre som har donert penger. Mm-hmm. Så det er de som ble tatt for det. Mens Henrik, han har fortsatt ikke fått en sentence. Så han er liksom fortsatt på frifot. Ja. Ja, han har penger, han. Og det eneste som har skjedd er at bare låst én sidedør. Så ingen bakdør, alle bakdører er fortsatt åpne. Du kan... The system is still in place. Ja. Og så er det en, ja, han ene læreren på en skolen der, på ene skolen som er en seiler. Han tok imot, eller han tok heller ikke, han tok ikke direkte imot penger fra Rick, men han var involvert med at det ble satt over donasjon til han på 500.000. Og han hadde tatt imot en student fra Rick. Det var bare sånn tjeneste at han, Rick satt penger til han. Og så kom det aldri til det punktet at det skulle komme en elev dit da, men da ble han på en måte tatt for at han var med på det. Så han fikk jo sparken. Mm. Og han er da med i dokumentaren da, for å prøve å liksom rydde opp litt. Rydde opp litt da. Og komme seg ut av det. Huh. Ja. Fuck ass. Ja, nei, men hele skolesystemet til USA har vært helt fekt. Og så, det er den, det er kun prestisje med de skolene her. Det er ikke sånn at de skolene er egentlig noe bedre enn de andre skolene. Det er bare at de topp 10 eller topp 5 skolene i USA er bare sånn, det var satt et sånt statussymbol for de rike, at hvis kidsa dine går på de skolene her, så er det prestisje, og de kan skryte av det. Ja. Og alle kidsa vil jo inn dit, inn på Harvard, inn på ulike steder. Kjenner jeg blir litt trygg til å se den, ass. Ja, ah, fy faen, ass. Det er... Ja, men jeg treffer alle punktene at du blir bare irritert av å se den her. Det er bare sånn... Ja, det er sånn til film at... Ah, det blir bare oppgitt av hvor dum huset er. Ah, ta det sammen. Altså... Vi har jo gått gratis på skole. Ja. Og... Altså, fordi vi kom inn, da. Med karakterene våre. Mhm. It should be, mener jeg da. Ja, ja. Free education. Men det er det, ja, ja, det er det, det er jo det USA også startet som. Det er jo samme der, men det at de begynte å ta imot donasjoner. Og det er den bakdøra som er ikke mye gratis skole i USA, ass. Nei, men ja, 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 ja. De har jo jeg skjønner at det ikke er problemet til foreldre. Nei, nei. Men mer at kidsa ikke har mulighet til å klare å komme inn. Oh, herregud. Altså det er jo ikke, det er ingenting med barna å gjøre. Altså det er, barna er bare passasjerer her. Men altså at foreldre gjør det her. Altså hva slags eksempel setter du for unga dine? You can cheat your way eller pay your way through life. Ja, ja. USA for, er et spesiell land, altså. Men jeg bare synes om alt er reenactments eller ikke. For det er jo en del som jeg bare, nei, du får bare se den filmen du også.
Du kan tygge Miriam på seg den nå. Ja, gjør det. Fy faen, Miriam kom inn her i sted med en mango i på meg. Fucking good nice. Girl, ass. Nice, sånn er det. Nice. Så en film til. Det er Coming to America fra 1988. Da vet jeg hvorfor du så den. Tror jeg da. Ja. Fordi at toeren kom nå. Ja, jeg har ikke planer med å se toeren. Ah, ja, ok. Det var egentlig bare at Marbet ikke hadde sett den, og så bare fikk lyst til å se den. Er det noe? Toeren var overalt, og så bare hadde ikke sett den her. Ja, for toeren blået det fuck up, ass. Ja, den er vel på sånn... Nei, førsteplass på populær... Nei, andreplass nå på... Jeg så en sånn stat... jeg husker ikke hvor den ble releaset... Det var en annen streaming... Tjeneste, skal vi se om det står... Amazon, ja. For det... Det var en eller annen film som kom på Amazon nylig, og denne her bare... Altså, raste forbi alle Amazon-filmene som har kommet i det siste. Den bare gikk rett opp på topp. Nice. Men det er jo brått en sånn America-thing, da. Ja, for den har ikke fått noe bra. Det tog den. Den ligger på 5,4. Ja, men sikkert fordi det er oppfølgeren til den altså, gamle, ja, gamle filmen. Det, yes, det er Eddie Murphy på, fra 1988. Det er jo en sånn artig film, det. Har du sett den originale, er den? Nei. Ok. Eddie Murphy, han spiller Prince Akeem. Hvem har skrevet og regissert? Åja, oh, sorry. Jeg gikk feil. John Landis har regissert, og Eddie Murphy har skrevet sammen med et par andre. Det er hans film på det. Jeg leste også en sånn statistikk, da, altså en fact på at... Eddie Murphy ga seg liksom en skuespill, sånn seriøst skuespill en periode, fordi at han tok bare sånne, eller han ga opp litt da, altså satse, fordi at han spilte så mange sånne teite filmer, kall det, så han mistet på en måte den der, så han bare fant ut at, ah, fuck it, la meg bare holde på med dette. Men han hadde lyst til å gjøre noe mer da. Ja, for det har ikke vært så mye... Men fett at han skrev noe da. Men ja, han spiller da en prins fra et afrikansk land. Jeg husker ikke navnet på det, men det er ikke Wakanda. Men ja, Wakanda. Det er litt type Wakanda egentlig, for det er sånn skikkelig sånn rikt sted. Eller han er for et digert palass der han bor. Og han har tjenere til å gjøre alt. Og han har til og med... Det er tre damer som går foran han. Alltid hvor enn han går, så de slenger en sånn rosepellet, så det er en blader ned på gulvet, det er der han skal gå. Så det er sånn over the top med at de er så rike. Hvor er det han drar til i USA? Ja, jeg kommer til det. Faren, kongen, spilt av James Earl Jones. Og så er det sidekicken hans, Arsenio Hall. Ja. Han har, ja, Eddie Murphy har bursdag, og så skal han få en skiftse, dronning skal han få, eller en prinsesse. Så får han, er det en stor seremoni, ja, gift seg, men han... Bare sånn, han vil ikke leve det livet lenger. Han vil heller finne en dame som elsker han for det han er da. Ikke, for den dame han skal gifte seg med er sånn, hun er født og oppdratt til å bli kona hans da. Så hun er sånn, hun gjør alt han ber av. Han tester og sånn, hopp på ett bein og lag apelyder. Hun gjør det liksom bare for det jo plikten hennes er i livet, er å gjøre alt det han sier. Og det var sånn, Det vil ikke jeg da. Så han vil heller bare reise litt og finne en dame. Så han får da faren 40 dager
Og faren av, ja, to spread your seeds around the world, det det han sier, det var for å liksom, få det gjort, og så komme tilbake igjen for å gifte seg mot, da. Mm-hmm. Så han får lov til å dra, dra. Så han velger da å dra til USA. Og da valget, ok, vi har ikke så god tid på oss, hvor skal vi dra hen? Ja, enten New York eller LA, ja, vi kan ta heads or tails, ok, da drar vi til New York. Mm-hmm. Hvor finner man en dronning i New York? Ja, Queens. Yes. Så fint, yes. Så jævlig bra. Så han og han, sidekicken hans, tjeneren hans, den drar da til Queens. Og han vil leve da som en New Yorker. Han går som undercover og legger fra seg alt, hele den royaltyen bak seg. Finner en sliten leilighet. Og prøver å dra på forskjellige utesteder, barer, prøver å finne damer. Alle damene i Queens er bare klinkerne virkelig sånn, så de finner jo ikke noen damer der. Mm. Så er de innom noen sånne barbershops med noen gamlinger. Og de er også en del av de karakterene er også spilt av dem, bare sminket og gjort om på. Så det er noen barbers som også er spilt av Eddie Murphy og han sidekicken her. Og den får tips om at den må dra til... det er typ sånn... church nesten den drar til. Sånn... ja. At der kan man finne damer. Så det er han... forelsker seg faktisk i Aida her, som driver... datteren til en som driver en burgerrestaurant. Mm. Som heter fuck, hvor er navnet på nå? Det er ikke McDonald's, men det det er McDouble. Okay. Og det ser ut som McDonald's. Det er lagt opp til at det skal være McDonald's på rip-off, liksom da. Skjønner jeg. Ja. Og så skal først noe jobb der da, på mekkeren der, og prøver liksom å bli kjent med datteren der, for å, ja. Så det er liksom filmen at han skal prøve å vinne til seg dama. Yes. Alright. Yes. I can see all the hilarities. Yes, den er litt artig. Verdt å se? Den er litt artig. Jeg hadde sett den en gang før, for veldig lenge siden. Og jeg husket null og niks egentlig av selve plottet. Jeg husket bare sånn noen moments. Det var en sånn rik. Ja, noen moments. Noen moments, ja. Noen moments. Men den er litt sånn noen moments, ja. Det er en film som at de har det gøy av filmen her. Det er det som er litt gøy. Du ser liksom at de koser deg litt. Nice. Og for den spiller liksom flere karakterer her også. Nice. Ser, og det, er sånn, det kan jeg ikke huske at jeg tenkte over når jeg så filmen, for det når jeg var kid. Mm. For jeg klarte ikke å legge merke til det da, men jeg så jo det nå. Eddie Murphy spiller jo tre karakterer her. Ja. Spiller han tre karakterer, ja? Ja, er fire faktisk. Oh my god. Ja. Ja. Og Arsenio, ja, Arsenio, hva er det heter? Ja, spiller også fire stykken, ja. Ja, oh, fy faen. Ja. Samuel L. Jackson har en liten rolle. Oi. Louis Anderson. Oi. Har en liten rolle. Damn. Han jobber på Mac-eren. Nice. Flipping burgers. Det var flere da. Ja, Cuba Gooding Jr. Gooding Jr., ja. Han har en bitteliten rolle. Han er en av de kidsa som blir... Han er en liten kid der. Alright. Jeg har sett han spille OJ. Ja, det er det eneste jeg har sett. Hei, OJ! OJ! Yes. Nice. Jeg adder han til lista mi, faktisk. Ja. For det var litt sånn, jeg hadde ikke tenkt å se toeren, men
Og kanskje brått allikevel. Brått allikevel, kanskje. Bare for å se gutta igjen. Bare sånn. Gutta back igjen. Jeg har ikke så stor jobb tror jeg på hva det kan handle om en gang. Så ja. Sånne oppfølgere funker sjeldent, altså. Jeg husker Dumb and Dumber skulle lage en oppfølger. Jeg tror ikke jeg har sett Dumb and Dumber en gang, ja. Men altså, jeg bare husker folk, men folk bare, nei. Det funket tydeligvis ikke. Litt som Bad Boys for Life. Helt enig, Torkel. Men det var jo ikke du. Men altså ja, men jeg synes faktisk at det var bedre toert. Ja, det er jo feil. Så det er, altså altså, en hadde moments, at det var artig det første. Og så toeren var sånn, ja, den var liksom men Bad Boys for Life, da var det det. Altså, det, altså, det er lov å ta feil. Og altså, her mener jeg ikke at det er ikke noe med at folk er forskjellige. Altså, dette er en objektiv feil. Og altså, det kan skje alle. Men Bad Boys 2 er kanskje altså en av de beste filmene laget. Jeg klarte ikke å dra det sammen. Nei, jeg synes eneren er så kul, for den er så altså weird. Den er så weird. Og når fucking Adrian Lawrence, Michael Lawrence fuck Larry? Nei, Martin Lawrence. Martin Lawrence. Når han har det, når han er på, det er kanskje, nei, det er toeren det. Ja, fuck, det er i toeren. Ja, toeren er best, altså. Altså i toeren, når han er på Molly og ser i den fisketanken, mens Mike prøver å ha en seriøs samtale med The Chief, og Martin Lawrence bare titter på den fisketanken, bare "That's a nice fucking fish." Ah. Men ja, det er lov å ta feil. Vi kan alle bli bedre. Vi kan alle bli bedre, det er. Jeg ser by the way at Bad Boys har ratet 6,9, Bad Boys 2 6,6 og Bad Boys for Life 6,6. Så det er ganske sånn jevn jevn rating på det, altså. Ja. For meg så er dette klare tier, altså ikke siste da, men klare tier. Jeg skal få det bedre. Bad Boys. Ah, Michael Bay, ass. Alle de shotsa hans. Ah, fy faen. Explosion. I'm nice. Yes, I love it. Busy week, then. Ja, busy week. Jeg har ikke plukket opp noe news på film. Du har ikke sett noe mer filmer, eller? Nei. Du har ikke noen filmer du vil ta opp som du har glemt å skrive? Nei, jeg har ikke sett noen filmer. Det er noen TV-serier. Ok, ok, greit. Men The Snyder Cut har jo releaset. Ja, den er jeg har ikke helt fått tak i den nå. Åja, nei, jeg har kjøpt for at det er en sånn TV-serie hos meg. Released in chapters. Den finner jeg ikke, men skal vi se med hvis jeg prøver å kjøpe filmen da. For du kjøpte film, eller? Jeg kjøpte filmen, ja. Altså, jeg kjøpte to versjoner, en i 4K også. Alright. Fuck it. Klarer du PC-en din å spille av i 4K? Nei, så jeg må hukke opp harddisken min direkte inn i TV-en. Alright, I've been there. Jeg mener iTunes-en. iTunes-en direkte inn i TV-en. Skal vi se, nå kjøper jeg en filmversjon. Nice. Fordi at den er jo da jeg trodde det bare var i traileren, ja. Men den er i 4:3-format. Hæ? Er det? Ja, ja. Den er i 4:3-format. No kidding. Oh my god. Og den er 4 timer. No kidding. Ja, det er det. Ja, jeg så på det her, det var sånn spurte meg om jeg ville se den her en dag. Og så bare, det er 4 timer. Og nei. 4 timer og 4:3-format. Ja, men er ikke det en film for påska? Åh, nå snakker vi, vet du. Det hørtes ut som en påskfilm, for jeg har ikke tid å se den ellers, tror jeg. Sånn, åh, I'm so down. Ja. Åh, fy faen. Down to clear. La oss mekke pizza og se Snyder Cut, altså. Ja.
Yeah. It's a date. It's a date. Ja, men altså, jeg så folk passe, altså alle gjennomgående, så er det at den er latterlig mye bedre enn originalet. Men fortsatt, de skulle ønske at han kunne gjøre alt fra dag igjen. Da kunne det blitt enda bedre. Ok. Men 4-3 format, altså det er... Altså se for deg en Marvel-film... Men er det? Ja, men det er spent. Jeg er veldig spent på hva. Ja. Men eneste traileren jeg så, det var ikke trailer, det var sånn teaser. Var det 4-3 og i svart-hvitt og med veldig sånn weird musikk. Og så fikk jeg liksom, wow, this is different. Men jeg, altså filmen er ikke i svart-hvitt, men den er i 4-3. Så jeg har sett en del TikTok-videoer hvor folk har sammenlignet visse scener og sånn. Og holy shit, ass. Altså vi kommer jo ikke til å se det på en måte, fordi vi husker jo ikke den originale. Nei. Men jeg så visse, for det som plaget meg så mye med Justice League er altså hvor glatt alt så ut. Ja. Mens de jeg har sett ved siden av hverandre, så det ser så mye mer naturlig ut, og down to earth. Mm. Nice. Så, nei, jeg glemmer oss. Yes. Altså, det, altså Armin, Superman. Jeg husker aldri når vi er der. Hæ? Henry? Henry Cavill, ja. Jesus Christ. For han var så såpeglatt i den filmen, og CGI-mustasje was off. Ja, stemmer det. Men i Snyder Cut'en så har jeg sett sånn side-by-side fra den originale til Joss Whedon og Snyder, og altså, du går fra en sånn super smooth Henry Cavill med sånn blurry bakgrunn til å se skaven i bakgrunn og skjeggstubber og altså, det ser bare så mye mer real ut. Så jeg har veldig trua, ass. Altså, det kommer uansett til å bli en unik opplevelse. Ja, for jeg leste litt om at for det kommer kanskje, eller ja, jeg vet ikke om det kommer noe mer DC, det har jo ikke vært noe planlagt i den, med den gingen der. Og så er det jo også nye shots med The Joker i filmen. Ja. Som er spilt inn i etterkant. Og så spilt inn i fjor. Sykt. Ja. I'm excited, faktisk. Very excited. Vi kommer sikkert til å bruke en halvtime på å bli vant til 4-3, men vi skal jo sitte i 4 timer, så det... Alright. Serier da? Jeg kan si, ja. Jeg kan si at jeg har fortsatt ikke sett noe Shameless, men jeg har nå sett 2 episoder til med Wellington Paranormal. Oi. Så jeg sa, my name is Cole. I'm made of rocks. I'm kind of the boss of this place. Jeg klarer ikke ikke hva jeg sagt. Men, Aner. Aner. Men jeg sa da type Bigfoot-aktig. Ja. Ja. Og så sa jeg han shapeshifteren som kan bli det, altså det du er redd for. Ja, Fear Factory. Ja, ja, Fear Factory. For, det heter episoden så. Ja. Ah, fy faen, hilarious, altså. Men i den Bigfoot-greiene, ja. Kjente du igjen han... Bigfooten? Nei, han... for jeg sa jo det var en person som kanskje kjente igjen. Han som er park rangeren. Ja, altså jeg kjente han jo igjen, men ikke, jeg klarte ikke å koble. Nei, for han er jo i universet her. Jeg kjente igjen Trynton. Han er jo varulv. Han er jo i eneren, eller i første filmen, så møter vi på den der ulvegjengen, den der... Werewolf-jegen. Han var så jævla secret som var. Yes. Og det er det som er for han, det blir jo nevnt også i løpet av episoden her at de visste jo om at han var en varulv også, for det, det var en well-documented documentary about him. Ja. Holy shit. Det er vel noe, altså. Yes. Ja, fy faen, den serien er herlig, altså. Jævlig bra. Og de jævla sock puppets og puppets
Testing av radioen. Det er sånn, we're standing right next to each other. We don't need to talk on the radio. That's why we lose battery. Copy that, me know. Altså Parker som er redd for alt. Yes. Det er herlig, altså. It's good. Alright. Skal jeg prøve å få sette Shameless her og etter hvert, ass? Ja. Jeg har sett ferdig Exit. Ja, det, den har jeg begynt på, så jeg er halvveis. Ja, nice. Så det siste jeg så var at hun kona, eller ekskona til svensken. Mm. Og han svensken, altså, han går meg så på nervene hver jævla gang jeg ser den, altså. Oh, fy faen, for en casting. Når han sitter og gliser når han er ute og kjører bilen og han. Fy faen, ja. Han tok tydeligvis lappen for å kunne spille inn i scenen. Og fordi han ville kjøre de kule bilene. Ja. Men han sa, hvis jeg så var det at hun dro til New York. Og så har hun vært, hatt en episode der da. Ja. Men altså, jeg må si det at starten på sesongen, den første episoden, det var bare dark. Det var bare grusomheter. Det var helt jævlig. Og så tenkte jeg at jeg skal med orke det her, ja. Og så ble det heldigvis også litt bedre da, med litt den der gutta backer og humor og... Gutta backer, ja da, ja da. Samtidig som at han som skjøt seg selv med andre. Altså, hvordan han er nå, jeg bare venter på den. Altså, for jeg har ikke sett han knekke, men altså, jeg kan love deg at han kommer til å knekke, for at han er ikke god i huet, altså. Nei, det er helt grusomt. Fy faen for noen mennesker, altså. Gutta er vekk. Ja, fy faen. Og så er det kult at alt er jo spilt inn i Oslo, og spesielt på Barkhold. Også det der New York-shittet. Så det er impressive, altså. Du ser jo dårlig green screen, men det er jo Norge da. Jeg synes det funker, ja. Ja, jeg synes det funker selv, altså. Ja. Så good shit. Du går ut i parken, men det skal liksom være faktisk Central Park, men det er jo Slottsparken. Det har jeg ikke sett noe, tror jeg. Spoiler. Okay. Neste episode, men det går ut i en park. Right. Og, ja. Det er sånn nice. Så, ikke Central Park. Det ser jeg sikkert ferdig brått i løpet av uka. Ja. Kanskje, vi kommer til å spille inn felles neste uke da. Spille inn sammen. Ja. Det kan vi ikke også få til, vet du. Brått gjøre. Yes. Yes. Dear daybook. Yes. Easter special. Ja, jeg har ikke tatt. Ja, faen, jeg tror jeg får det kommer en pakke på døra fra jobben, så jeg regner med det at det brått kanskje er et lite egg. Jeg vet hva faen, ja. Exciting. Excite. Alright. Next. Hva ser du med? Jeg har sett en ting til. Det var en ny ting som kom på Disney Plus da. Ny Marvel Studios serie. Jeg har ikke sett den. Som heter Marvel Studios. Jeg har ikke sett den nå. Hæ? Jeg har ikke sett den nå. Nei, men ok. Hør da. Marvel Studios Assembled. Ha. Det er en ny... Ja, for nå har Marvel... Har da Legends, som er da før de kommer serier, eller filmer, så er det sånn hype. Så er det selve tingen som er serien i filmen, og så er det Marvel Studios Assembled, det er da behind the scenes på hvordan de lagde ting. Nei, det vil jeg ikke se. Ja, så det har kun kommet en episode, og det er WandaVision. Alright. Ja, så det er 50 minutter med making of WandaVision. Mm. Så hver nye serie eller film skal da komme med en ny episode med behind the scenes på. Disney, altså. Så ja, det var kult. Nice. Nice. Var det noen unike greier, eller? Jeg synes det var kult å se hvordan de lagde første episoden, den 50-talsepisoden. For det er sånn detaljnivå her,
som jeg ikke liksom klarte å få med meg. Sånn som at de har et live publikum gjennom hele episoden. Som, altså at de har publikum, sitter da i kostymer som tidsriktig. De sitter på stoler som tidsriktig. Oi. De sitter sånn, ja, alt tidsriktig. Sånn, det gjerdet som rundt publikum sånn tidsriktig for en sånn sitcom som spilt inn på 50-tallet. Den, ja. Ja, så det sånn, alt liksom tenkt på. De har brukt kameraer som var brukt på den tida. Alt av sånn, alt av effektene i første episoden sånn ordentlig, sånn ikke CGI, men practical effects. Alright. Så alt det på vire og sånne ting for at de ikke skal cut corners. Mm-hmm. Så alt kan, så episoden kunne bli laget på 50-tallet. Det sånn det de prøvde på. Nice. Så det var kult. Og velkommen til vårt kjære Publikum. Ja, det var en gammel referanse. Den kom brått. Crazy comeback. Eller Tore da. Jeg kan ikke rope. Men altså du, you get my drift. Publikum. Jeg kan ikke. Yes da. Ja, men nice. Men har du sett Nei, jeg har ikke sett den nye serier. Ah, så du har ikke sett Captain the Winter? Ikke sett noe med Captain, nei. Men jeg har ikke sett Falcon, nei. The Falcon and the Winter Soldier, eller? Nei, jeg har ikke sett det. Nei, ikke heller. Det er litt weird, egentlig. Mm. Alright. Jeg har jeg sa dette til Marius, han bare, Erik, er du 50 år? Mamma fortalte meg om dette, liksom. Hæ? Ja. For jeg har sett jeg har hoppet inn i nå sesong 2 som er en TV2-serie som heter Kompani Lauritsen. Ok, ok. Er du 50 år? Oh my god. RR har sett mye på det her. Så, altså, jeg vet ikke hvem som er med i sesong 1, men ifølge hun jeg bor med så er det verdt å se sesong 1 også. Men det er jo Dag Otto Lauritsen, og han fuck ass, jeg er så dårlig med nordmenn. Men han andre film som alltid er med Dag Otto Lauritsen. Og de har jo sett liksom noen somre her og der hvor de sykler på en måte noen etapper fra Tour de France, og så spiser de og drikker på kvelden og bare kødder rundt og ganske hilarious guys. Kompani Lauritsen er ganske da sånn seriøst med at diverse grader av kjendiser blir diverse grader. Ja, blir tatt ut på en liten militær camp. Og da altså det er ordentlig befal der. Og de er blodseriøse. Ja, det har fått med at Fenriken er ganske hard. Ja, han er så jævlig kul, ass. Altså, fy faen. Han har øvelse med hvordan snakke med folk, ass. Hvordan han gjør inspeksjon og sånn. Altså, han kommer med replikker som får meg til å knekke sammen, da. Ja, fy faen. Altså, det som gjør en sjekk av vaskerommet, for eksempel, da. Og så tar han ut filtret på trommelen, og så har de ikke tømt filtret, hvor det er masse lo og sånn, da. Og så sier han, hva er den største brandfaren her? Og så svarer han som er ansvarlig for det rommet, da, at nei, det er jo loen, da. Og så sier han, ja, i hvert fall i kombinasjon med ild. Altså, det er bare sånne små ting hele veien, hvor han bare, altså, ingenting av det andre sier er godt nok. For han har alltid en sånn ekstra kommentar å legge på, som gjør det så jævlig bra. Det der er sånn befal. Ja. Det er sånn du må lære på befalskolen, er hvordan være sånn i kjentere. Ja. Det er sånn alltid. Og så ser jeg da disse her kjendisene da, altså, de klarer jo ikke å holde seg. Og samtidig som det har gått å lære vitsen, altså, han... Altså, de prøver å holde seg seriøse, men de klarer jo ikke, så det er alltid sånn lurt glis. Altså, blant så skjer det et eller annet som gjør at de bare må snu seg rundt og bare knekke sammen. Nice. Men samtidig så er det da også, de får virkelig prøvd seg på harde ting, altså. Og du får se folk altså bryte sammen og utfordre seg selv, og ganske sånne heftige moments.
Men altså, i sesong 2 som jeg ser nå, så er da Vegard Harme. Og jeg har bare sett han på Vine for mange år siden. Men han har blitt en sånn... Ja, han har blitt en sånn VG-profil. Å fy faen, for en type, ass. Herregud, han er så god, ass. Og det... Nei, jeg synes dette er, altså, oppriktig talt jævlig moro. Altså... Jeg kjenner jeg er skikkelig hykt og må kjøre gjennom sesong 1 når sesong 2 er ferdig. For det kommer to deler av en episode hver lørdag. Jeg har sett fire deler da, to episoder. Så this is fucking heftig shit, ass. Mm. Nice. Altså, faktisk kanskje altså, verdt å sjekke ut. Ja, men det er... Herregud. Spesielt du som har litt erfaring her. Jeg som har erfaring her, vet du. Vært i mylla. Vært i mylla. Vært BC. Kanskje ikke vært BC, men... Jeg har ikke vært en BC, nei. Vært en BC. Ja, nei, men det ligger på Sumo, eller hvor kan man se sånne ting? På Sumo, ja. Og det, la meg si, det er magisk å se TV2-programmer uten reklame. Herregud. Ja, faen, det er sant. Det er sant. Det, altså, det er nesten kanskje, det jeg vurderer å kjøpe YouTube Premium for ikke få ads. Ja. Hei. Nei. Men, adblocker? Ja, på TV-en da. Ja. Mm. Jeg har faktisk googlet det, men da må du gjøre mye innstillinger som sier med ruteren din. Ja. Men det var sånn, nei, det tørs jeg ikke. Nei. Eller stank. Det var det jeg sett. Det var det jeg hadde sett. Det var det jeg det var det du hadde sett. Jeg har noen nyheter. Ja, en nyhet. HBO utvikler nå 3 Game of Thrones spin-offs. Eller 3 til, eller? Ja, for det var jo 3 originalt. Ja, eller det var 5 eller annet originalt, jeg husker det var drivlig mye. Tror du det var 3, ja? Sånn. Hæ? Tror du det var 3, ja? Ja. Altså, den ene ble borte, og så det er vel fortsatt en de har startet på, den... Eller var det den? Det var en serie som var en sånn Targaryen langt bak. Var det en... Var det Naomi Watts? Nei. Eller var det en annen serie igjen? De prøvde seg på en pilot som ikke funket. Ja, men var det den... Med Naomi Watts. Ja, men skulle det handle om House of the Dragon? Jeg husker ikke. Nei, for den der, development of the new game, ramping up as cameras are set to roll soon. Ok, så den, okay, det kommer en. Det er House of the Dragon. Den kommer. Så det er da 3 nye som de har begynt å snakke om. Og det er da 9 Voyages, som de også kaller for Sea Snake. Så en som heter Flea Bottom, og så en som heter 10,000 Ships. Mm. Ja. Så det er det. Mm. Nå, ja. Hvis det blir bra, så er det kult. Ja, men, det er jo nyans. Ja. La oss komme oss bakover i tid. Ja. Det er ikke noe annet som funker. Nei, ingenting funker fremover. Så altså, du kan jo ikke... Jeg er ikke interessert, da. Jeg vil ha bakover. Nei, altså hvis det er noen... Ja, hvis det ikke er noen sidestuffs med noen folk vi kunne fått mer av, da, som... Jeg vet resultatet. Ja, men... Ja, jeg vet... Ja. Men hvordan det går i... Nei, I don't know. Åh, faen altså, ble jeg skuffet igjen. Ja. Andre nyheten var jeg hadde... Witcher kom med noen skuespillere som skal ha med i sesong 2. What? Er det ikke ferdig med filmen din da? Nei, så det ble nevnt 7 stykker. Åh, på! Det var noen
ukjente navn for meg, men den ene, det Graham McTavish. Graham McTavish. Graham. Fett. Fett. Han skal spille Dijkstra. Ah, let's fucking go. Yes, så den, det var bra cast. Mm-hmm. Det var en bra cast. Resten har jeg ikke hørt om eller sett. Nei. Nei. Yes. Misty Mountains. Hadde du nyhet, Mikael? Ja. Ja. Jeg leste den i sted. Og det at... Jeg har skrevet i notatene mine her at Another One Bites the Dust for Thomas Middleditch. Ja, den leste jeg så vidt, ja. Han har blitt... det har tydeligvis vært mye før også, men nå har det virkelig kommet en sånn... LA Times hadde en sånn expose. Shit. Vi går etter han da. En, det involverer en bar og da også syke greier som har skjedd der opp gjennom året, tilvis ja. Som of the sexual nature. Ja. Så klubben ble stengt i januar. Her har det foregått mye rart. For det tidligere han eller barn? Nei, med han. Ok. Og andre sikkert. Jeg har ikke lest så mye, men så ser vi ikke han igjen der, kanskje, jeg vet ikke. Nei, cancelled. Hold fingret på fatet. Ja. Det har tydeligvis noen greier med at han og kona snakket om til at han og kona har vært swingers og sånn, altså han har vært med på sånne syke parties og ja, ja. Så another one bites the dust. Ok. Spill da. Ok, ja. Jeg har spilt jeg har ikke spilt med deg denne uka her, eller? Nei. Nei, fordi jeg har vært scumbag og ikke sett meldinger. Nei, det ser jeg. Så Henrik og jeg, vi har på Bloodborne så tok vi tok Boston Penning sin run. Så vi all tatt Boston. Nice. Så det gjorde vi. Det gav vi all the legs and arms. Yep. The big spider monster thing, I don't know. Ja, merkelig ting. Og så begynte vi å game litt No Man's Sky. Det var nice, det var kult. Henrik hadde ikke spilt det siden originalt når det kom ut for 5 år siden. Oh, me neither. Ja, jeg har spilt jo det for 2 år siden nå, og bare på den tiden der har det skjedd en del, for nå var det til og med en ny meny, så enten kan du spille singleplayer eller bare sånn, ja, for deg selv, eller så var det nå en multiplayer mode, så du starter på samme planeten sammen, så kan du bygge sammen, men det er ikke sånn, det er multiplayer sammen, men så har man på hver sin questline, som er jo lik da, men du kan progresse videre på din egen uten å, ja, så den er individuell. Så du må starte fra scratch med å finne materials, lage det skipet for å komme deg vekk, og du må liksom begge to gjøre. Du kan trade ting, og du kan sette opp baser. Og så er det ingen som hoster, sånn som på Minecraft, det er jo en person må være på for at de kan spille, men her er det sånn, du kan spille på din, så deilig. Fortsette på din save. Ja, så det er nice. Så du setter opp, det er på en måte spillet som er hosten da, og du bare kommer inn i verden. Og så må, men det er også en sånn, du må faktisk save. Du må save, og det er litt rart egentlig, siden det er online. Så du må gå til en save point, og da saver du all din progress. Så du kan fortsette videre en annen dag, eller sammen, ja. Nice. Spilte du, er det en PS5-versjon uten av, eller sånn? Ja, så jeg spilte på PS5-versjonen, ja. Og Henrik spilte på PS4. Nice. Så det var nice. Det var kult. Så vi begynte å bygge en base. Men ja, det var en... Basene er til spilleren. Så Henrik satt opp en base, så vi begynte å bygge på den. Mens når han var logget ut, så står basen fortsatt der. Mm.
Men jeg kan ikke bygge videre på den. Da må han være der. Ah, okay. For det er hans base, ja, så han må være tilgjengelig i hvert fall. Skjønner. Men jeg kan bygge videre på min base, fordi jeg, ja, så jeg hadde på et verv og base. Det er så perfekt, ja. Ja. Og du trenger ikke, ja. Ja. Så vi satt opp en, noen portaler og noen baser og fløy rundt og, ja. Så det var gøy. Nice. Så det er jo et evighetsspill, så det kan jo bare ha og gå ned. Kan jeg joine der og det da? Ja. Wow. Men, så det som er, da startet du også på din, fra scratch på din, men på vår, på et galakseunivers. Du kommer til å, jeg tror at du kommer til å starte på første planeten vi startet på. Og der har vi jo vi en portal, så vi kan fort komme tilbake til deg der, og bare gi deg alt av materials du trenger for å bygge opp din, ditt romskip, og så komme med oss. Men du må jo fortsatt progresse, men det har vi jo sikkert nok til deg. Nice. Ja. Eneste som jeg savner, det kommer sikkert, det er jo en sånn bank space, eller sånn større backpack. Ja. Og det er et sånn problem jeg har med det spillet her. For jeg, det er jo så mye ting vi plukker opp hele tiden, og baggen blir så fort full. Så det håper jeg kan få nytt snart. Ja. Alright. Ellers så spytte jeg vel litt mer Spiritfarer. Nærmere slutten der. Ja. Da har jeg spilt. Nice. Nice. Jeg kom på her at jeg gjorde litt denne uka, så altså litt forrige uka for der, som jeg helt glemt. Men du skjønner hvorfor. Jeg har spilt Portal 2 med Marius. Ja. Så jeg prøver jo å ignorere det. Altså det fortrenger jeg jo så fort jeg er ferdig, fordi at han er, det er så grusomt. Og så har han på kamera. Altså off. Ja. Så vi driver med kopene og er nå ferdig med fem av chapterne på en måte. Så ja. Det var vel igjen, jeg husker ikke hvor mange der, ja. To til kanskje, eller tre. Så nei, det har vært nice, ass. Ja, en portlag vi. Altså, så fort jeg er ferdig, så bare, åh, takk Gud. Men så, ja, det var spist portlag da. På PC. PC, PC Master Race. Oh god. Alright. Gaming news da. Ja, der har jeg en del. Alright. Play at Home 2021. Da var det jo noen spill som kom. Ja, da var det greien der, ja. Ja. Det er sånn plaster på såret for det er korona, så PlayStation må gi oss masse spill. Games. Så nå 25. mars så kommer det mange nye spill som er gratis. Det er Abzu, Enter the Gungeon, Gungeon, ja. Res Infinite, Subnautica, The Witness, Astrobot Rescue Mission. Det er det der VR-spillet. Som jeg leser at det skal være beste VR-spillet hvis du skaffer det VR. Moss. Ja, det er også VR-spill. Ja, Moss. Det lukter litt dritt der. Det lukter litt dritt. Hva det lukter da? Thumper. Paper Beast. Ja. Og så i 19. april så kommer Horizon Zero Dawn Complete Edition. Holy shit! Ja. Damn! Så det var sånn, wow. For alle. Alle får det gratis. Oh, nice. Well done. Så det er bra hype til to ganger. Ja. Det er nice. Og så er det Complete Edition. Så det er, bra jobba. Den delsen der er jo en opplevelse i seg selv. Takk,
Korona. Damn, takk PlayStation. Nice. Ja. Yeah. Åh, må jeg si fra til Sigurd Boy, ass. Ja, han har ikke spilt det. Nei. Til og med Guro har spilt det. Ja, kult. Ja, og digger det. Både den der, selvfølgelig er det jo kult å spille en dame, men også den med alle kalde dyra, altså robotdyra. Ja. Jeg synes det var så fett. Ja. Strong, independent woman. Yes. That's exactly it. Damn, det er så jævlig bra. Ja, det er kult. Faen, hvor mange. Ja, ja. Det er bare sånn, vær så god. Og så for, viste Sony fram. Ja, sorry. Hva vil du si? The Witness, altså. Jeg synes det var en så, selv om vi ikke, jeg tror vi spilte det ikke ferdig, men altså det var så unik take on a puzzle game. Ja. Jeg husker den som en sånn herlig opplevelse. Så lenge jeg holdt ut da. Til slutt så begynte jeg bare å følge guider, bare for å kunne fortsette litt. Ja, det var det også godt til å gjøre. Da kjente jeg på at det gikk. Ja, da var det jeg ga meg selv. Men altså frem til det tidspunktet så var det jo så jævlig nice. Det var så fargerikt og deilig. Når jeg skjønte pøsselset, da var det sånn, jeg klarte det her. Ja. Og så med en gang begynte å ikke klare det, var det sånn, jeg er for dum. Ja. Stupid. Skjønner ikke. Stupid. Nice. Yes, da. Ja, Sony viste frem nye VR-kontrollene. Noen bilder av dem. For det kom i den announcement forrige eller to uker siden, som var den der at det kommer en ny versjon av VR. Men nå har den da i tillegg tatt litt bilder. Ja, sånn er bildet av kontrollene. Kentrøllene. De ser nice ut, dem. Eneste at jeg stusset på at de var svart og ikke hvite, men siden Svemmen designet er helt hvitt og mer svart design, sånn. Men her er ikke helt svart. Ikke noe hvitt. Hadde det vært litt hint av hvitt, så hadde det vært kult. Men sånn, det er litt sånn feil design, følte jeg. Ja. Fargemessig. Ja, men nå pirker jeg veldig. Blir det VR på PS5 til deg, ass? Hæ, altså? Blir det PS5 VR til deg? Jeg vet ikke, jeg får se. Altså, kanskje. hvis det er bra spill. Ja. Hvis det er bra spill som bare sånn, det her må spilles, og det kan ikke oppleves noe annet måte enn med VR. Mm. Så, og hvis det er nok av dem også, det er ikke sånn, det kan ikke være ett spill heller, det må være. Jeg skjønner at det ikke kan være fremtiden. Det tviler jeg på, at det er fremtiden på VR, det tror jeg ikke, men hvis det kommer flere spill som er sånn, wow. Se for at Kojima lager neste spill i VR. Ikke sant? Når store gutter, da er sånn. Eller Naughty Dog, eller et eller annet. Oh my god. God of War. Fy faen. Du må, ikke sant, du har to kontroller. En er for skjold, og så er det eller annet, ikke sant, for å. Vet du hva? Jeg bare ser for meg at jeg kaster øksa, Leviathan øksa, og så trykker jeg på kontrollen, og så kommer den tilbake, og så er det en sånn perfect vibrasjon i den kontrollen jeg holder. Ja, ja. Det ville vært så tilfredsstillende. Jep. Oh my god. God of War også har litt lyst til å spille på nytt, ass. Det var en opplevelse. Jeg bare leser på features på den kontrollen her, sånn finger touch detection. Aha, ikke sant? The controller can detect your fingers without any pressing in the areas you replace your thumb, index or middle finger to enable to make more natural gestures with your hands during gameplay. Så, men er det mer sånn touch finger, altså det er touch overflate da. Interesting. Altså det er sånn touchpladen på kontrollen her da, at det har sånne områder. Er det noe? Interesting. Ja, kanskje, ja. Interesting.
En annen nyhet at Wishlist tilbake på PlayStation Store på nettsiden. Oh, thank fuck, da må jeg legge til alt. Jeg har jo glemt alt jeg hadde der. Men da kan jeg begynne å bygge for, for Wishlisten har vært på PC-en. Ja, det vet på jeg. Storen. Ja, så der har den vært. Så den har jeg heldig. Den er jo... Men er den i appen da? Har jeg jo. Appen er jo... Det vet jeg ikke. Skal vi se. Men den du hadde fra før da, den er gone. Ja, det er jo great. Ja, så det er sånn, for fuck's sake. Jeg hadde så mye der. Mm. La meg gå inn på et spill her da, hvis jeg går inn på den. Så... Skal vi se... Legg i handlevognen... Nei, ikke i appen. Nei. Ja, da har jeg nettet da. Ja, så... Forhåpentligvis så... Det jeg ønsker neste steg for PlayStation Store er å legge til gifting. Mm. Ja! Det hadde vært jævlig. Det hadde vært fett. Altså... Kan du slippe å PayPal det, Henrik, til Tyskland? Ja, slutt å PayPal-møkk, så kan du bare kjøpe spillet, Henrik. Yes. Ja, det var nice. Det var nice. For det fete da, at du kan ta de der... Altså spontane sånn, altså... Bare kjøpe, se, spesielt tenker jeg for lillebror da. Og så bare kunne kjøpe spillet han har i wishlisten sin. Ja, det hadde vært så nice. Det er det. For nå har de endelig, nå har de lagt inn wishlist på nytt. Så da håper jeg at de har gjort litt sånn tekniske ting bak her. At nå kan de også snart kjøpe ting til hverandre. Bare sånn, kjøpe det da altså, i wishlisten. Altså det burde vært der for lenge siden. Så det burde det komme, sånn, altså de tjener jo mer penger. Penger. Ja, det er sånn. Do you want our money? Ja, men nice at den er tilbake på nettsida i hvert fall. Kommer den, da kommer den jo appen nå etter hvert. Ja, det må du gjøre. Alright. Nei, men da andre ting da. Jeg har hørt en bok. Mhm. Jeg forklarer en sånn dårlig forklaring som jeg pleier å gjøre. Ok, det handler om... Ok, det er litt flere forskjellige historier. Jeg vet hva det er. Du vet hva det er? Nei, det er det jeg lurer på da. Med forklaringen din, kommer jeg til å klare å gjette det? Altså, vet jeg hva det er? Altså, jeg kommer til å gjette riktig på noe, men ikke kanskje den boka. Okay. Men ja, det er en... Det er en del forskjellige short stories. Mm-hmm. Og det handler om for eksempel en gammel gubbe med en hatt og utover går. Og så har han et, og så er han blind på den øyet. Og så har han to ravner. Og så har han noen, og så har han mange barn og sånt. Og så er det et stort familietre. Ja, altså jeg vet hva du snakker om nå. Men bok var litt verdig, ja. Yes. For vi er jo Asgard og følger Odin. Men så andre folk også. En fyr som har en hånd. Ja. Ja, boka heter Norse Mythology. Ah, fett. Skrevet av Neil Gaiman. Fucking bok for deg, ass. Kom i 2017. Mimu. Oh my god. Så bakgrunnen hans, han er bare sånn, han, forordet hans kom bare sånn fint at når han var kid egentlig, så han vokste han opp med å lese Marvel og likte Thor, og, men også begynte å lese liksom mer dypt, mer sånn nerd, ass, ordentlige sagaer, og da står liksom forskjellen på Marvel sine fortellinger og det som originalt var, men så, det er mye likheter. Og så da i 2017 har han da laget på seg sin versjon da av norrøn mytologi, basert på gamle sagaer som han har fått gjort litt lettere for oss i 2021 da å lese. Ja. Og ikke må lære oss norrønt for å skjønne. Ja. Og ikke lese masse dikt og sanger og tull og tøys. Ja, skjønner. Så første kapittel er litt sånn, sånn worldbuilding med hvem ulike gudene er, de forskjellige verdene, hvordan det er bygget opp,
litt sånn vanskelig å følge med på alt det der egentlig, men så det sånn, resten sånn short stories med forskjellige historier med gudene og alt det de driver med. Så det var gøy. Nice. Det var morsomt. Beste historien det starter med at Thor og kona Sig, tror jeg vet, våkner opp, og kona har ikke hår på huet, og Thor bare, det er Loke. Så han går til Loke, og det er Loke. Han forteller at han kjeda seg, var full. Oh, så han, klipper okay. av håret hennes. Sånn starter historien. Sånn, jeg kjeda meg, jeg var full. Liksom. Jeg er så sorry. Men også Thor bare, jeg skal knuse alle beina i kroppen din hver eneste dag til du fikser det her. Å, fy faen. Og han bare, nei, sorry, ass, men det kan jeg ikke. Men det er kanskje noen dverger som kan fikse det. Så han drar liksom til to gjenger med dverger, og så lager han en konkurranse mot hvem som kan lage de beste gavene til gudene. Ja, helt sikkert. Og den ene gjengen han forteller det til er at de må lage da et hår laget av gull som kan settes på en gud eller annet, som kan da bli håret deres. Mm-hmm. To andre gaver som bare finner på da. Og så går han til den andre gjengen, og så bare finner på noen gaver, så er det en konkurranse, så skal gudene velge en vinner. Og de to andre han går til, det er de to dvergene i God of War, de brødrene. Og dem er sånn, ja, men hva får vi ut av det her? Ja, så ok, sier Loke, ja, men dvergene bare sånn, ja, hvis vi vinner, så skal vi ha huet ditt. Og dem begynner å lage da tre gaver, og Loke skjønner at de kommer til å vinne, så han prøver å fucke opp dem. Og når man kommer og presenterer alle gavene, så kommer det da gaven med det håret og et sånt spyd til Odin og noen andre greier, og så kommer da de dvergene her med et par andre kule ting, og så siste gaven er da en hammer som de gir til Thor, som er da Mjølnir. Mye. Så basert da på at kun Loke er da full en kveld og kjeder seg og klipper håret til kona til Thor, så kommer da Mjølnir. Det er jævlig bra. Så det er da backstoryen da til hvordan Thor får hammeren. Nice. Så det var en kul historie. Fett, ass. Så det var en kul bok. Nice. Added to my audible. Yes. Nice shit. Yes da. Cool shit. Alright. Så når jeg bare, etter jeg hadde hørt ferdig, så bare googlet jeg boka og leste litt på Wikipedia, og det kommer da en comic book versjon nå snart, som har gått samarbeidet med, det er ikke Marvel, men jeg tror det er Dark Horse, ja, Comics. Ja. De skal da lage en tegneserie versjon av boka. Aha. Så kult. Fett. Så det kommer faktisk 24. mars. To dager kommer den komikversjonen. Nice. Yes da. Enn du da? Har du finnet på noe spredende i siste? Ja, jeg fikk jo da altså besøk av Lars Emil. Og da hadde jeg begge husarne mine, så da måtte jeg oppføre meg. Så da måtte jeg passe på å drikke med dem da. Og så Lars Emil kom rett for fire. Så når jeg var ferdig, så var det bare poppe med en gang. Altså, men Lars Emil skulle kjøre morgenen etter, så vi måtte gi oss tidligere. Men det var ganske kult å få den der ettermiddagsbøsten. Å, oh, nice. Altså, yeah. Følte meg jo altså, helt normal dag rett på, fordi at du gir deg jo så tidlig. Men det var ganske nice. Og bestilte burger og fy faen har gått, altså. Bare satt og preika og sånn som man vanligvis gjør pre-korona. Så det var jævlig hyggelig, ass. Så det gikk overraskende mengde med øl på en torsdag. Gud. Ellers hadde jeg en ny sånn veldig avslappende helg, ass. Herregud. Bare chillet han var ute og gikk litt og... Nei, fy faen.
Jeg tror jeg virkelig har... Det er noe med sola, ass. Ja, sola tids frem ta... Altså, tatt morgenkaffen ute, liksom. Ja, Miriam har sittet ute og... på balkongen der, liksom. På morgenen er sola der. Og det er så deilig. Altså, jeg blir like overrasket hver vår over hvor deilig den sola er. Steikerne faktisk. Ja. I dag var det jo 10 grader ute. Ja, altså det sto 14 når jeg var ute i sted. Ja. Herregud. Så altså, jeg har sagt det mange ganger, jeg kommer til å si det i mange år, at desember 2020 tror jeg sent kommer til å glemme. For at det var så mørkt og identisk og regn hver dag i en måned. Så nei, når sola har kommet frem nå, så jeg er ute hver dag etter jobb, altså jeg, det er så deilig. Det liker jeg med å bo i Norge. Altså, hver vår er det bare sånn, digg ass. Endelig. Yes. Og så nå er den perioden også at det er kaldt om morgenen, og varmt på dagen. Når det blir varmt hele dagen, da. Ja, perfekt. Jeg er litt spent på hvordan det blir her igjen. Kanskje dytter airconditioning på rommet og peiser på. Kalt. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ja! Yes da. Yes da. Homework then. Homework, ok. Skal jeg leite fra film nå? Ok, siste film jeg kjøpte. Den nyeste jeg kjøpte er en film som heter The Man From Nowhere. The Man From Nowhere. Cool. Oh my god, this is gonna get dark. Ja. Nice. Så jeg vet ikke noe om filmen. Jeg bare... Jeg fant den på Reddit tråd som handlet om... Ja, litt sånn type filmer. Mm-hmm. Litt sånn dark... Litt sånn justice, litt sånn vengeance, litt sånn... Ja, type film. Looks dark as fuck. Ja. Spennende. Purchased. Purchased. Spill. Skal vi ta... Vi kan gjøre det, altså, ja, altså ta med noe Bloodborne, eller Borderlands, eller ja. Summon. Eller det er We Were Here-greiene. Ja. Så gamer vi det i løpet av påsken. Det kan vi gjøre, ja. Ja. Nice. Det kan vi gjøre. Sweet. Da må jeg skikkelig pisse, kjenner jeg. Ja, ja. Alright, da er det vel... Hvert fall at du ikke... Det er rart det er å drikke på seg. Det er rart, ja. Da gjenstår det vel bare å... Takk for nå. Nei, takk for oss. Takk for oss. Takk for nå, og takk for alt. Alright. En god påske. God påske. Og god bor.